i moderne tid hva de der porselensgjenstandene egentlig ble brukt til. Nest etter selve doen så det viktig med dopapir. Tom, nå igjen. Dopapir ingen selvfølge på offentlige doer selv i dag, og hvis papiret hardt og ubehagelig, ja, da kan det ødelegge hele opplevelsen. Toalettpapir, det noe som kom i 1880-årene. Og det var da i bunter. Ikke i ruller, men de var i bunter, og de var brunt papir. Men før det, så har man brukt alle mulige ting. Man har brukt mose, man har brukt trebiter, gress og løv, bare for å nevne noe. Og det verste som jeg så var steiner. Jeg kan ikke tenke meg at det kan være noe særlig godt. Men i hvert fall, mose, skjønner jeg, og gress og løv. Trebiter har jeg litt vanskeligere for å forstå, og stein er nesten uforståelig for meg. Så det er det som har vært før. Og når man hadde utedoer, så brukte man gamle aviser. Men etter hvert som du får vannklosett, så blir det forbudt å bruke aviser. Og det er faktisk gårdeiere som i husleien innarbeider toalettpapiret rundt 1900. Fordi de som fortsatte å bruke avispapir og skylte det ned i vannklosettet, skapte jo pappmasje. Det ble jo håpløst å få noe annet ned der. Sånn at du kan si at det var veldig viktig å bruke spesialpapir til det. En av de første vitsene jeg kan huske at jeg lærte var om gutten som fikk beskjed av foreldrene om å si at han måtte plystre når han egentlig skulle tisse. Så neste gang, da han skulle overnatte hos besteforeldrene, så vekket han bestefaren om natten, og så sa han «Bestefar, bestefar, jeg må plystre», og da fikk han beskjed om at han bare kunne plystre inn i øret til bestefaren. Utrolig morsomt i andre klasse. Men omskrivinger av hva du egentlig skulle når du gikk på do, var vanlig, forteller Kirsten Røvik Håberg. Men jeg tenker helt opp til 70-tallet, altså vi har 1970-tallet innenfor drakthistorie blir kalt for en sånn frigjorte moten. Og man frigjør seg på mange områder, men det henger veldig mye igjen av det gamle. Og i 1975 så skrev Anne-Kat. Vestli den første guroboken, som handler om en mor, en enke og en datter som kommer til Oslo og som bor på pensjonat, og så møter de en av de andre beboerne som skal flytte, for hun har vært telefondame eller telefonistinne frem til da, og så skal hun flytte. Og da skal hun flytte, og hun er veldig lei seg for det da. Men hun sier noe helt spesielt når hun skal gå på WC. Fordi i boken så står det at moren, altså moren til Guro, hun må ut, hun sier, jeg må ta en telefon, sier moren til Guro. Ja, bare gå du, sa tullemor, det er altså hun som var telegrafistinne. Jeg skulle så absolutt telefonere, jeg også. Åja, da kan jeg vente litt da, sier moren til Guro. Nei, det er ikke sånn telefonering, sa tullemor. Det er bare sånn vi sier når vi skal på toalettet, og så skal vi liksom ikke si det, og så sier vi at vi skal telefonere i stedet. Og det er akkurat den måten man gjør, da omskriver man, som jeg sa, fordi det er liksom ikke forbundet med høflig adferd. Og når man leser litt videre i boka, så ser man at litt lenger sted så sier Guro, hvor har du vært, Guro, spør moren. Jeg har bare vært ute og telefonert. Telefonert mener jeg bare sånn som tullemor telefonerer, sa Guro. Sånn at du ser at barna arver jo de andres måte å bruke ordene på. En gjenganger på foreldremøter på skoler er en lang diskusjon rundt doene og den manglende hygienen der. Særlig de andre foreldrene sine unger sin manglende hygiene. En trøst kan kanskje være at det var enda verre på skoledoer før, forteller Kirsten Røvik Håberg. I Norge så får vi folkeskolen og skoleplikt fra midten av, egentlig først er jo i 1739, men på 1800-tallet så utviklet seg dette overalt i hele Norge. Og alle skoler hadde jo også utedoer. Og det er en interessant sak å studere, fordi de ble jo kalt priveter, ikke sant? De offentlige skriver, de ble ikke kalt utedår. Og de, alle store skoler i byer hadde jo mange seter og store områder.
Og vi vet at på et ønske fra departementet i 1886 til Kristiania-skolene, så står det at priveter og pissoarer bør ligge så langt fra hovedbygningen og gymnastikklokalet, at der fra hine ikke utbedrer sin stank til disse. Og det er jo akkurat det at vi i dag kan ikke tenke oss det i luktene som var den gangen. Fordi det var så, og dette er jo ikke så veldig lenge siden, det er 130 år siden, hvor alle skoler i for eksempel Oslo-området eller Bergen eller hvor det var, hadde utedoer. Og etter størrelse på skolene så var de større og mindre. Og landsbyskolene hadde jo sikkert noen mer hyggelige toseter eller noe, men her var det snakk om veldig mange. Og det som undret meg når jeg leste litt mer om dette her, var at alle de skoledoene som var i Kristiania frem til 1870-årene, de hadde sorte vegger. Kan du tenke deg hvor mørkt det var inne, og det var nesten ikke lys. Det var fordi man ikke skulle se om noen, altså det ikke skulle være så lett å skrible på veggene og sånn, og søle på veggene. Men nettopp derfor burde man jo ha, og derfor innfører man lyse vegger fra 1870-tallet, for det første å gjøre det kanskje litt hyggeligere der, men også for å se hvordan møkka eventuelt er oppover veggene. Fordi det er på en måte litt parallelt til det som skjer innenfor medisin, fordi Semmelweis påpekte jo at det der med hygiene og smitte, det var knyttet til ofte til menneskenes klær og hender, ikke sant? De måtte skifte klær før de gikk inn til pasienten. Dette gjaldt jo først og fremst barselkvinner. Men kirurger hadde jo før brukt mørke forklær, og det er først på 1880-tallet at en kirurg i Kristiania bestemmer at de må ha hvite forklær for å se hvordan det ser ut. Det samme er på en måte inne i disse skolebarnas doer, fordi de da er helt svarte frem til omtrent samme tid, 1880-årene. Og når du tenker på at det var mange hundre elever, det var nesten opp til 1000 elever på de største skolene i Kristiania, så var det sånn at lukten var plagsom. Og det var ofte lærerne som hadde tilsyn med doene. Altså, ikke det at de vasket dem, men de skulle se at det ikke foregikk for eksempel mobbing eller andre, at noen ble forfulgt inn på doene. Sånn at de hadde da klaget på 1870-tallet over at det ikke var helt bra på doene her i byen. Sånn at jeg tror at stanken var ganske uutholdelig hvis du kom for nær dem. Og vaskingen foregikk jo ikke der nesten. Jeg mener, det var kanskje to ganger i år eller noe når man vasket de der utedoene. For det ble liksom sett på som noe sånn utvendig, ikke noe som tilhørte egentlig skolen. Men det samlede, ikke sant, det hygieneprinsippet, det kunne ikke dele den doen fra, eller skille doen fra skolebygningen. Etter hvert så ble den på en måte integrert. Og vannklosettet blir jo vanlig på 1900-tallet på nye skoler. Og da blir det jo sånn at man også må holde rent på de stedene, og det blir gjerne flislagt og lys og alt det der, det kommer med 1900-tallet. Men jeg ble ganske sjokkskadet når jeg så at det skulle være sorte vegger. Da er det mørkes gjerninger som foregår der inne. Ingenting skaper så mye samhold blant reisende som en felles holdning til ekle doer i utlandet. Når doringen mangler eller er sprukket, eller det er en liten avsats nede i doen, eller det ikke er noen do, bare to plater til å sette beina på, da grøsser et hvert reisefølge frydefullt over detaljer du aldri ville fortalt fra doen hjemme. Bare tull er jo sånn som de hadde fra middelalderne. Da var det tull. Og så flyttet man huset etter det som det hullet ble fylt. Nå har du bare et hull, og så er det tilknyttet kloakk. Og mange vil jo si at kanskje det er hygienisk nok, fordi hvis ikke du skal stå opp i alt mulig rart på gulvet. Men rent hygienisk er det kanskje bra å ikke sette seg ned, selv om du kan si at det er slitsomt for folk å stå. Jeg mener, det er ikke sikkert at eldre mennesker kan klare det. Og derfor var det jo sånn at du hadde pottestol også hjemme, i vanlig i Norge og det, frem til
vi får vannklosett i alle hjem. Og en pottestol var jo gjerne en ordentlig vanlig stol, gjerne med armlene, hvor setet var fjernt og hvor det var en bøtte under. Og så syke for eksempel og gamle hadde ofte det på sitt soverom. Og du kan jo si det er jo ikke noe særlig hyggelig å fjerne sånne ting. Og det er jo veldig mye mer behagelig med et vannklosett, uansett om det er et hull i gulvet eller du setter det. Nei gud, tomt nå igjen. Andre ting som man kanskje ikke tenker så mye over, det er sånn menstruasjonsbind. Det kunne man jo ikke hive, men det var jo ikke snakk om å hive det heller. Fordi det var gjenbruk. Det ble vasket. Og de bestod gjerne av strikkede bind med et fyll inni som man kunne kaste, men bindet selv, altså den strikkede, det ble oppbevart helt til det og vasket og brukt om igjen, helt til man får de i 1930-årene, de masseproduserte bindene. Jeg hørte om et museum som jeg synes var ganske interessant, for de også hadde tatt frem akkurat dette her, altså disse sidene ved menneske, også menstruasjonsbind. Og det var jo absolutt ikke noe man snakket om, for det er jo at kvinner er urene. Og da var det på museet sånn at man hadde vist gamle strikkebind. Det var jo på en måte den første måten det kvinner, små jenter, lærte å strikke. For da lærte de å strikke en liten 3-4 masker som ble en stolpe, og så la de ut, og det ble selve bindet. Der lærte de å legge ut, så strikket de resten, så lærte de å felle, og så får du en stropp på den andre siden. Så dette her var jo ting som tilhørte håndarbeidsundervisningen, og det ble vasket, det lå i vann, og i kaldt vann før det ble kokt, ikke sant? Og så ble det, og det ble aldri hengt ut på snor. Det ble hengt opp inne, i så fall inne i putevar, sånn at det ikke syns. Men på dette museet da, så kom det en eldre mann, og da han fikk forklart hva dette var, så gikk han til omviseren og pedagogen og sa tusen takk fordi du forklarte meg dette her, for det har jeg lurt på lenge, for det jeg husker på da jeg var liten, så spurte jeg moren min, fordi han så disse tingene som lå i kaldt vann, og så hun sa det der, det er mine knebeskyttere. Og så han hadde da hele livet trodd at det var knebeskyttere, men det var altså menstruasjonsbind. Ja, du hørte første lektor i kunst og design ved Høgskolen i Oslo, Kirsten Røvik Håberg. Hun ble intervjuet av Line Alsaker i dette gjenhøret fra 2010. Og vi kan jo legge til da, at i dag, 19. november, er verdens toalettdag. Den ble etablert i 2001 for å fokusere på behovet for bedre sanitære forhold. For det altså slik at nærmere 1 milliard mennesker ikke har tilgang til hygieniske toaletter. Dette er en betydelig kilde til sykdom og død på grunn av bakteriesmitte, og det er kanskje noe å tenke på når du sitter der inne i dine egne tanker. Ekko. Alle hverdager mellom 9 og 11 i NRK P2. Ekko fortsetter en time til. Etter nyhetene klokka 10 så skal vi ta deg med ut i verdensrommet på jakt etter planeter på rømmen, og vi skal ut på sjøen i Vestfold til en splitter ny nasjonalpark. Siste halvdel av time 2, da skal du få treffe igjen en mann du kanskje husker som en av nikkerne. Henrik Skjele var TV-kjendis og skuespiller med fast jobb på Nationaltheatret. Men mye har skjedd i provokatørens liv siden den gang. Møt han igjen her i Ekko om cirka en halv time. Her er NRK Dagsnytt klokka 10. SAS flyr som normalt i dag, selv om ei fagforening fremleis forhandler med leiinga i flyselskapet om en spareplan for å unngå konkurs. 7 av 8 fagforeninger har gått med på kutt i løn og pensjon, og har også godteket at de tilsette må jobbe mer. Næringsminister Trond Giske sier de tilsette ikke har annet val enn å gå med på dette. Det er tøft for ansatte når opparbeidet rettigheter må reduseres, men alternativet hadde vært at arbeidsplassene hadde forsvunnet, og da hadde 15 000 mennesker i de tre skandinaviske landene gått ut i arbeidsløshet, og det hadde vært veldig, veldig negativt. Så det er tøft for de ansatte, men heldigvis så har så langt da veldig mange fagforeninger allerede klart å komme fram til enighet med ledelsen. Og det er den danske kabinforeningen som fremleis ikke har godtekket de nye avtalene.
Presidenten i USA, Barack Obama, oppmoder Myanmar om å holde fram demokratiseringsprosessen. Det sa han da han kom på statsbesøk til landet i dag. Dette er første gang en sittende amerikansk president besøker Myanmar. Symboleffekten er stor, sier Asia-korrespondent Anders Magnus. Det betyr veldig mye. Det er så å si kron på verket i den demokratiseringsprosess president Thein Sein har ledet landet inn i. Og at de nå får anerkjennelse fra selveste president Obama er voldsomt gode nyheter for dem. De har nå fått hevet forbudet mot eksport av alle varer unntatt juveler til USA, slik at handelen mellom landene nå kan komme skikkelig i gang. Og styresmaktene i Myanmar har sett fri nærmere 50 fanger, det opplyste demokratiaktivister samstundes som Obama kom til landet i dag. Det har i natt og i dag tidlig vært nye åtak mot Gaza, til sammen 10 palestinere er drepne i åtaka ifølge palestinske kjelder. Korrespondent Sigurd Falkenberg Mikkelsen er i Gaza. Her i Gaza er vi nå på vei inn i den sjette dagen med krigføring. Også i natt har det vært tungt bombardement. Det jeg har hørt har kommet fra den israelske marinen. Det er voldsomme eksplosjoner. Jeg er usikker på hvilke mål de har gått etter, men granatene og rakettene har i hvert fall fart over hodene på oss her. Stabburet vurderer å bryte sponsoravtalen med hekkeløperen Kristina Vukicevic, melder VG. Bakgrunnen er at faren henner, Peter Vukicevic, skal ha forhørt seg om doping med en omstridd lege. Og i en kommentar sier Stabburet at sponsing skal gi positive assosiasjoner til selskapet. NRK Dagsnytt, Eli Bjelland. NRK P2. Ensomme planeter på vandring gjennom verdensrommet uten en sol i sitt liv. Mer om exoplanetene straks her i Eko. Og til sommeren kan du besøke Færder nasjonalpark. Den er splitter ny og befinner seg i Vestfold. Eko har vært på besøk. Og på midten av 1980-tallet gjorde satireprogrammet Nikkerne i NRK TV skandale. Og dermed sikret programleder Henrik Skjele seg status som TV-kjendis. I dag er han et helt annet sted i livet. Ja, absolutt. Heller feit enn full. Det er litt mitt livsmotto, det. Ja, møt Henrik Skjele om en halv time her i Ekko. Jeg heter Mona Myklebust. Vi fortsetter fram til klokka 11. Ensomme vandrere, de er mutters alene og alltid hvileløs bevegelse gjennom nattemørket. Og det finnes tusener av dem der ute, kanskje millioner. Jeg ser litt for meg Espen Askeladd med en skreppe over skuldra. Hva ser du for deg når jeg sier ensom vandrer, Øystein Elgarøy, professor i astrofysikk? Nei, det er et godt bilde på det, det. Det er det. Og vi snakker om planeter her, ikke askeladder. Nei, nettopp. Men du, man har funnet en sånn ensom planet, nesten i nabolaget vårt. Hvor langt unna? Omtrent 100 lysår unna. Og det er ikke så langt? Det er ikke så veldig langt, nei. Altså, den nærmeste stjernen er jo 4 lysår unna oss, så 100 lysår, det er rett i nabolaget. Så dere astrofysikere, dere er litt sånn glade nå for at dere har fått en såpass nærme? Ja, det fine med denne er jo at fordi den er såpass nærme, så har man kunnet se den direkte. Altså, de fleste andre planeter vi har vi sett på forskjellige indirekte måter. Måten det påvirker ting vi kan se på. Mens denne her har man da klart å se direkte i teleskoper. Så det er jo veldig interessant det. Men du, den heter altså CFBDSIR2149. Det var ikke et veldig fint navn, synes jeg. Men kan du forklare hvordan den ser ut? Ja. Ser dere det? Nei, så godt kan man ikke se den, altså at man kan begynne å se detaljer på den. Men man kan jo, ut fra de dataene man har, så kan man jo
trekke visse slutninger om hvordan den planeten er. Så for eksempel så vet man massen sånn omtrent, at den er mellom 4 og 7 ganger så tung som Jupiter. Og man kan også si litt om hva atmosfæren består av. Det er jo en gassplanet, så hele planeten er jo atmosfære mer eller mindre. Men altså, den har metan, den har vann og litt andre stoffer. Ja, men jeg lurer på jorda vår. Altså, denne planeten, den kretser ikke rundt en sol, slik som jorda gjør. Hva er det som har skjedd med den, eller hva er det den driver med? Ja, det er litt uklart. Det er to muligheter. Det ene er at den har vært en del av et planetsystem en gang, at den gikk i bane rundt en stjerne sammen med andre planeter. Så vet vi ut fra modeller at av og til så kan det skje at en planet blir sparket ut av et sånt system. Sparket ut? Ja, rett og slett. Hvordan skjer det? Det skyldes ikke at de andre rotter seg sammen mot den og mobber den, men det kommer av altså at den blir jo dyttet på hele tiden av de andre planetene, og hvis forholdene ligger til rette for det, så kan de dyttene til slutt gi en planet så mye energi at den kan rive seg helt løs fra systemet. Og da starter den på denne vandringen? Ja. Så er det den andre muligheten, og det er at den har blitt dannet som en ensom planet. Den var ensom fra fødselen. Den har aldri vært i noe solsystem. Nettopp. Mm. Men jeg blir litt bekymret når du fordeler dette her, Øystein Elgarøy. Betyr det at jordkloden kan stikke av fra vårt system? Det er ikke noe som skjer over natta. Og det er typisk noe som skjer tidlig i historien til et planetsystem. Så solsystemet, det er ikke noen grunn til å frykte at noe sånt skal skje her. Men teoretisk sett så kan det skje? Det kan i hvert fall ha skjedd i solsystemets barndom. Men hvis vi forfølger tanken litt, hva ville ha skjedd med jorda hvis så skjedde at jordkloden rev seg løs og forsvant ut i mørket? Det er et interessant spørsmål, for det har jo litt å gjøre med mulighetene for å finne liv der ute. Og det er de som mener at det er slett ikke sikkert at det er så ille for en planet å være ensom. Fordi, men veldig mørkt da? Ja, mørkt kan det alltid bli, men det kan godt hende at forholdene på overflaten av en sånn planet kan være levelige allikevel, spesielt hvis planeten har en indre energikilde av en eller annen form. Jorda for eksempel har jo en liten fisjonsreaktor i sitt indre som sørger for en viss grad av oppvarming. Hvis du har enda mer av det, da, så er det modeller som tilsier at atmosfæren på en planet kan holde godt nok på varmen til at sitt klima og temperaturen på overflaten kan være stabilt og behagelig over ganske lang tid, selv om planeten blir sparket ut av solsystemet. Men hvis planeten blir sparket ut, hvor stor er da faren for at man krasjer med en annen planet eller en stjerne eller forsvinner i et sort hull kanskje? Vet dere noe om det? Det er jo såpass tomt der ute, da, at du skal ha ganske uflaks for å krasje med noe. Mm. Men altså, nå har man funnet den nærmeste eksoplaneten, som man til nå i hvert fall har klart å se med øyet. Den nærmeste isolerte planeten som man har greid å se med øyet. For noen uker siden så fant man jo en planet i bane rundt en av de nærmeste stjernene våre, Beta Centauri, som bare er 4 lysår unna. Men hvor mange sånne planeter finnes det da? Vet dere noe om det? Sånne isolerte planeter, tenker du på? Der er det først og fremst modeller som vi baserer oss på. De sier at sånne planeter skal være ganske vanlige. Altså at det skal kunne finnes hundrevis av millioner av dem i Melkeveien. Men vi har ikke sett så mange av dem til nå. Det er denne her som er den første som er påvist direkte, og så er det en håndfull andre planeter av samme typen som man har sett indirekte tegn på. Men løpske planeter skal også finnes. Er det en annen type ensomme planeter? Det er vel bare forskjellige navn på samme fenomen. Samme. Fjert barn har mange navn. Men du, hva skjer
hvis det kommer en ensom vandrer, eller om vi kaller det en løpsk planet, da, inn I solsystemet vårt, kan det skje? Og hva I tilfelle kommer til å skje da? Det vel ikke igjen noen stor fare for at noe sånt skal skje, for vi ser ikke noe sånt I vår umiddelbare nærhet I den forstand, men det ville jo røske litt opp I saker og ting her, og det ville jo kunne forstyrre banene til planetene langs veien, spesielt hvis den en sånn svær rugg som større enn Jupiter. Så det ville jo kunne gjøre ting litt mer ustabilt og usikkert her. Men hva det dere kan finne ut nå som dere har muligheten til å studere denne som såpass nærme og som man kan se? Hva kan man finne ut av det? Noe av det første man kan hoppe på å finne ut av for eksempel om denne planeten her har blitt dannet som en ensom planet, eller om den var en del av et solsystem tidligere. Hvis den har blitt dannet for seg selv, så kan det bidra til å lære oss noe om hele prosessen med dannelse av stjerner. Fordi, stjerner de dannes jo I grupper. Det svære gassskyer som trekker seg sammen, og resultatet blir aldri bare én stjerne, det blir en hel serie med dem med forskjellige masser. Så å se planeter av den typen her kan lære oss noe om hvor ofte du får dannet såpass små objekter I den prosessen. Jeg bare ønsker dere lykke til foran på utkikk etter disse ensomme vandrerne. Takk til deg, Øystein Elgarøy, som altså professor I astrofysikk, Universitetet I Oslo. Sommeren 2013, da får Ytre Oslofjord nok en nasjonalpark. Færder nasjonalpark skal den hete, og en av de som arbeider med den til rettelegge for allmennheten, det Anitra Fossum fra Vestfold fylkeskommune. Så denne nasjonalparken som vi venter på her nå I Vestfold, den blir jo liggende kant I kant med Ytre Hvaler nasjonalpark på østsiden av fjorden og Koster nasjonalpark på svensk side, så det blir et sånt sammenhengende belte av nasjonalparker her ute. Når folk hører ordet nasjonalpark, så tenker de osteklokke, og da det bare vern, og alt stanser opp. Det vil vi ikke. Det som vi hele tiden prøver å få til nå, det vern gjennom bruk. Folk skal fortsette å være her på sommeren, og de skal være på sjøen, og de skal gå I land, og de skal fiske her ute, og de skal ta hummer når de kan. Og man skal fortsette med det, men vi skal bare få tatt vare på det for fremtiden. En sentral del av den nye nasjonalparken blir øygruppen Bolærne. Tre relativt store øyer hvor det fram til 2004 var I landstigningsforbud på grunn av forsvarets virksomhet. Nå I midlertid de grønnkledde ute, og Anitra Fossum og jeg har gått I land på den midterste av de tre øyene. Bolærne tre øyer som lett tilgjengelige fra land. Det innmari mye skog her, men et sted som mange kan komme til, og hvor det tilrettelagt for friluftsliv, og det mye historie her. Så det jo sånn ute I skjærgården her at historien altså veldig sammensatt. Vi har døden her, vi har det livlige sommerlige ferielivet her, vi har grevens fritidsbolig, vi har fiskebondens småbruk. Ja, vi har rike bosettinger på land, så det veldig mye mangslungen historie her. Og skal denne mangslungne historien bli tilgjengelig for de tusener av besøkende som fra neste sommer kommer hit med nye forventninger? Ja, så må noen først gjøre en jobb. Fylkeskommunens historikere og arkeologer må få en oversikt, og tufter og mer eller mindre falleferdige hus reddes og kanskje også settes I stand. Akkurat dette siste har imidlertid en gjeng pensjonister fra Nøtterøy tatt ansvaret for. Samtidig med at forsvaret trakk seg ut, rykket de inn med hammer, spiker og en masse arbeidslyst. Her Ragnar Gunnarsen, formann I Mellombolærens venner. Jeg sier at min jobb å få med alle fra øya igjen når vi skal hjem. Og vi har jo en alderssammensetning som ganske høy. Vi eldste mann 87 år. Og yngste? Og yngste mann 64. Så det blir liksom veldig stor variasjon. Og jeg har jo fem stykker som over 80 år. Hvor skal vi plassere formannen da? Nei, jeg jo sånn midt I... Jeg jo 70 da.
Så det blir jo, jeg bare ung gutten. Og det som moro av alt det jo at de 7-80-åringene ingen sinker, de tvert imot, de kjempeflinke til å jobbe. Når vi holdt på med den bua der, så var det liksom, vi hadde sånt, vi sammenlignet dette med en bikube, for i en bikube så det gjerne de eldste som sitter ytterst. Og her var det de eldste som satt øverst på taket når vi holdt på med takstein, og når vi holdt på skulle lage taket da. Da var det de eldste som satt øverst, for de fant ut at det var ikke så farlig om de ramlet ned, for de var så gamle. Gamle likevel. Så vi har en sånn tone som helt utrolig, og det derfor vi, det vel derfor vi holder sammen så godt som vi gjør. For det har jo aldri vært noen konflikter, og det har liksom aldri vært noe problem. Men altså, mellom Bolærens venner, det altså, dere har, føler et litt ekstra ansvar for denne midterste av disse tre øyene. Men hvor lenge har dere vært venner med Midtre Bolæren da? Ja, vi dannet Mellom Bolærens venner i 2004. Dannet vi Mellom Bolærens venner. Det var da Forsvaret flyttet ut, ja. Egentlig for vi hadde, det var jo egentlig Nøtter Historielag som var opphavet til å begynne her ute. Men hvilken forretningsidé eller planer hadde dere da? Når, nei, det var dugnadsgjeng. Som skulle rydde opp i løvskogen, eller? Ja, som skulle gjøre forfallende jobb, eller vi restaurerte bygninger, det har vi jo gjort masse av, og jeg tror vi er 15 stykker som vi har restaurert. Så alle de bygningene i Gjensesund, det var jo mer eller mindre kabrioleter alle sammen. Og det var ikke tatt vare på i det hele tatt, for de skulle jo egentlig rives. Så det var opplegget, men så var det noen ildsjeler på Nøtterøy som greide å få Forsvaret til å ombestemme seg. Og det som var fordelen den gangen, det var at Jørgen Kosmo var forsvarsminister, og han var vestfolding. Han bodde i Horten. Og det var kanskje det som redda dette her. Men så da, han hadde jo ikke så mye tro på at vi skulle greie dette. Så jeg har jo snakket med Jørgen siden, og han er veldig imponert over det som har skjedd. For dere har satt i stand det ene huset etter det andre. Nå står vi utenfor Grevestuen. Det er liksom rosinen i pølsa, det da. Ja, det kan du kanskje si. Det er jo i hvert fall det som de fleste legger vekt på. Men vi synes jo kanskje det er mer sjel i de husene vi har borte i Gjensesund. Hvor det har bodd vanlige folk, fisker og strandsittere. Ja, det er nok det vi har, i hvert fall synes jeg, og det tror jeg de fleste av oss synes er det som er mest av oss, men det er klart dette her har jo tilhørt Grevedel. Tilhørte Jarlsberg hovedkår i sin tid. Men du, for å komme med denne litt eksklusive pensjonistforeningen, så hjelper det vel å være litt nevenyttig, eller ja. kanskje ha et snekkersertifikat? Nei, det har vi ingen der. Her er det både salgsdirektører og alt mulig rart. Og vi tar igjen folk som er hyggelige, vi. De må liksom passe, de må ikke ta seg selv så veldig høytidelig, for da passer de ikke inn i gjengen, men Hvis jeg gjør det, så er det greit, liksom. Men problemet vårt er jo at vi er avhengig av transport ut. Så vi har liksom ikke, kan ikke ha 50 stykker, for da blir det for kostbart å få folk ut hit. Så det er begrensningene, egentlig. Så drar dere ut da hver tirsdag? Ikke på vinteren, men på sommer fra april. Vi begynner så gjerne tirsdag etter påske. Og da er det hver tirsdag til høsten på den tiden her. Og da jobber vi, og vi har en halvtimes matpause, så det er ikke noe mer enn det. Du ser jo her, det her var det så tett at du kunne ikke gå ned til vannet. Skal vi gå? Jeg vet ikke, jeg får litt dårlig samvittighet når jeg ber en mat. Du har en krykke. Det er hofta det vel? Ja, jeg har en dårlig hoft. Men det begynner å hjelpe nå. Jeg har operert den to ganger, så den burde jo... Ja, dere har ryddet så fint utenfor her, for det var vel veldig gjengrodd. Ja, her var det helt gjengrodd. Det var ikke mulig å gå ned til sjøen i det hele tatt. Vi måtte gå opp på fjellet her for å komme ned til sjøen. Så her var det helt gjengrodd. Så her har vi tatt enormt mye der, og vi har holdt på i 3-4 år nå og ryddet skog og grevestua rundt den, så kunne du jo ikke se grevestua fra veien omtrent.
Men det kan du nå, og du kan se den fra sjøen. Ja. Men du, disse gamle, slitte, nesten falleferdige bygningene som dere en etter en har tatt og fått satt i stand, hva brukes de til nå? Ja, den ene rønningen i Nordre Jensesund, den brukes til kystledhytte. Og ja, sånn at folk kan på en måte leie den, og så komme med egen båt også. Ja, de kan ta, ja. Leie båt ut. Og den kjempepopulær. Den besatt fra sankthans til ut på høsten. Hver eneste dag. I år tror jeg ikke det har vært ledig en eneste natt. Og den jo relativt kommelig, da. Så det ikke noen sånne store fasiliteter. Med innlagt vann det ikke, og det ikke strøm. Vi har solcellanlegg, og det, men ungene trives aller best. For de slipper å se TV-en. Så de må finne på noe meningsfylt å gjøre i stedet? Ja, det gjør det. Og da det ned og fiske krabber. Og, ja, de fisker jo både makrell og alt mulig nedover det. Så det veldig populært. Kommunen de har dekket opp det som har vært av kostnader. Men vi bruker jo ikke mye penger da. Vi veldig forsiktige. Vi er alle sammen kremere, så vi greier å få skillingen til å vare. Ja, gjør det. Jeg er flink til sånn. Ja. Du, nå vi er jo nesten, dette er jo nesten av badestrand, er det ikke det vi har kommet ned til? Det kommer til å bli, da. Vi holder på nå å rødde dette her sånn at det blir en ordentlig badestrand, og det er flott å bade i vika her, så det er kjempefint. Så dette her er paradiset. Og Mellomboleren, det den fineste øya, de bolærenøyene, fordi den minst berørt av forsvarsanlegg. Så har vi russeleiren da, som vi begynner å, den begynner vi også nå skal restaurere og få i orden. For det synes vi er verdigheten der, for da bør vi få den ordentlig. Sånn at den blir en verdig plass å være, eller ha. Vise frem. Ja, og denne russerleiren som Ragnar Gunnarsen nevnte, den får du høre mer om på torsdag her i Ekko. Det var nemlig en leir hvor syke russiske krigsfanger med tuberkulose ble sendt for å dø. Og Ekko med når arkeologene skal forsikre seg om at det ikke flere russere igjen på den lille gravplassen. Det skjer altså på torsdag. Ekko. Samfunn, vitenskap og menneskemøter. Alle hverdager mellom 9 og 11 i NRK P2. Nå skal vi følge den fascinerende reisen til grekeren Pytheas. Allerede 400 år før Kristus seilte han fra Frankrike og kanskje helt til Helgelandskysten. Forfatteren som har skrevet bok om Pytheas mener eventyreren kan sammenlignes med Columbus. Dette historien om en gresk astronom som i det 4. århundre før Kristus la ut fra Marseille for å fastlegge polarsirkelen og finne kildene til Rav. Båten deres drev til tider for vind og havets krefter, dagesvis i åpent hav, en reise som tok grekeren og hans mannskap så langt nord at flere vitenskapsmenn har nektet å tro at det var mulig. Men noen av hans astronomiske observasjoner kan peke mot at han kanskje kom så langt som til Helgelandskysten. Det skal vi se litt nærmere på. Grekeren Pytheas, kjenner du hans historie? Pytheas skrev ned sine observasjoner underveis og kalte det Perito Okeanos på Oceanet. Skriftet befant seg i flere hundre år i Alexandra-biblioteket, men eksisterer i dag bare i bruddstykker i form av sitater hos andre, mer berømte forfattere. Men noen har forsøkt å samle de trådene som kan gi oss et klarere bilde av denne reisen, som ble foretatt for 2300 år siden. En av dem forfatter og professor ved Institutt for europeisk arkeologi på Universitetet i Oxford, Barry Cunliffe. I boka The Extraordinary Voyage of Pytheas the Greek
tar han oss først med tilbake til den tiden da Pytheas levde, og sier noe om hvorfor han tror grekeren la ut på denne lange reisen. I think it was probably mainly curiosity, because people at this stage were developing an interest in science and geography and anthropology and astronomy, and they had very active minds. So to start with, I think this will have been the main motivation, but I can't help feeling that sort of behind it all is a little bit of economic pressure. Det var altså et ønske om å skaffe viktige råstoffer som var en av drivkreftene bak Pytheas' ekspedisjon mot nord. Det ble fortalt historier langs kaiene om gyldent rav, tinn i mengder og gull. Grekerne visste at ravet kom fra et sted langt nord, fra barbarenes land. Alle som ikke snakket gresk var barbarer for grekerne. Men vi vet også at Pytheas var astronom, forteller Cunliffe. Og han levde i en tid der det var stor interesse for vitenskap, geografi og antropologi. Pytheas var fra Massalia, dagens Marseille i Sør-Frankrike, et velutviklet gresk samfunn 350 år før Kristus. En samtidig av Pytheas, Aristoteles, skryter av byens høytstående kultur og lover. En by der det ble drevet handel med fjerne steder, og der det fantes dyktige sjømenn, som Pytheas. Barry Cunliffe var egentlig i ferd med å skrive en bok om den atlantiske kysten i Europa gjennom vår tidlige historie. Forfatteren studerte gamle havner og handelsruter, men stadig dukket denne Pytheas opp. And he kept on getting in the way of me writing the book, I'm afraid. So I more or less also said to myself that Pytheas deserves a book to himself. Naturligvis startet reisen i den travle havnen i Marseille. Men så du uenighet om Pytheas først dro over land, dels på elvene til den franske Atlanterhavskysten, eller med skip til Gadir, Cadiz. Men Barry Cunliffe holder en knapp på den korteste ruten, gjennom Garondalen og til Bordeaux. En vanlig handelsrute på disse tider. Så la oss starte her, hvor observasjonene til Pytheas blir mer konkrete. Han må skaffe seg et skip som mestrer havet, for ferden nordover kommer til å bli lang og tøff. Og vi følger med når han legger fra kaja, for Pytheas målte hele tiden solens høyde underveis, for å finne ut hvor langt nord for Massalia han var kommet. Breddegradsmålingene viser at han rundet Bretagne og steg i land på nordkysten av dagens Frankrike. Deretter krysser han den engelske kanal til Cornwall, der han bruker tiden til å sette seg inn i produksjonen av tinn. Denne beskriver han i skriftet Perito Oceanus. Så fortsetter han til havs. Og oppover langs Storbritannias vestkyst til Hebridene. Sjøen stor og bølgene høye. Nord for Skottland seiler han så i to døgn før han treffer på en flat, skogløs øygruppe bestående av seks øyer på 61 grader nord. Dette må være Shetland. There is a sun height measurement which is about the level of the Isle of Man, which is between Britain and Ireland. But then it all becomes unclear. From there on, it is very unclear. Nå begynner altså reisens mer uvisse del. Men seks dagers reise fra nord i Storbritannia kunne ta ham til Island eller til norskekysten. Og Pytheas nevner navnet Tyle. Han beskriver også kulde og is som flyter i vannet utenfor kysten til dette landet der solen oppførte seg merkelig, forteller Cunliffe. The northern part, wherever that is, the island of Thule. But he states the polar circle as being at 66 degrees north, doesn't he? There is a height of the sun that can be interpreted as that. It is that unclear. Yes, but when he describes the barbarians, which I think could be the Norwegians, with men having all the women together and all that... The reason that it was suggested... There is a reference to, I think, bees and honey and millet. Mm-hmm. And people have said, well, you can't get that on Iceland. It must therefore be Norway. Her det altså mange tolkninger ute og går. Dessuten kan det være at disse barbarene som delte kvinnene, hadde bier og honning, tilhører historier som Pytheas har latt seg fortelle av andre, og så skrevet ned. Pytheas gir i alle fall uttrykk for sin forundring i skriftet Perito Oceanus, som han også gjør over den store forskjellen på flo og fjære. Så hva med å sammenligne grekeren Pytheas med Columbus? I would have thought that compared with Columbus,
he was probably taking greater risks. He was putting himself at greater danger. Columbus' trip was impressive and important, but was fairly straightforward compared with the awful journey that Pythias set himself out on. Ja, det kan se ut til at spørsmålet om greske Pytheas virkelig var I land på Helgelandskysten blir et spørsmål om tro og overbevisning. Reporter her, det var Vibeke Røyri. Hør Ekko når det passer deg. Last ned Ekko som podcast. nrk.no/podcast På midten av 1980-tallet gjorde satireprogrammet Nikkerne skandale hele veien forbi kringkastingsledelsen og inn I stortingssalen. Og programlederen, Henrik Skjele, ble en TV-kjendis. Send deres injurer inn til Nikkerne Majorstua, NRK Oslo 3, og merk konvolutten faen skjæra. Ja, sånn hørtes det ut på TV den gang. Samtidig var Henrik Skjele skuespiller med fast jobb på Nationaltheatret og med roller I mange filmer, men så ble det gradvis stillere rundt Skjele. Han ble glemt av de fleste, men ikke av alle. Vi I Ekko fant Henrik Skjele hos Kirkens Bymisjon I Oslo sentrum, der han fortsatt en teaterets og skuespillets mann og en kjendis I det små. Ja, gjerne det, gjerne det. Ja, prøv å fortelle den som om du... Nemlig som om det din historie, men det faktisk den andres. Utenfor vinduet faller snøen stille over et klatrestativ. Ingen barn leker ute I det våte gråværet over Grønland I Oslo. Men det gjør de 10 voksne inne. De sitter I en ring mot hverandre, mens Henrik Skjele instruerer. Alle skal være med. Forumteatret på Safir en teatergruppe som vi har landet her nede. Det baserer seg på det som kalles det undertryktes teater, som ble laget I sin tid av Augusto Boal, en stor brasiliansk teatermann. Så det ikke sant? Hva vil du og du? Ja, vi vil være sammen. Dere sammen. Det Peter, du sammen. Leken I dag å fortelle sidemannen en kort historie med innlevelse. Og det like viktig å lytte som å snakke. Vi har det med en venn som har brukt amfetamin siden han var 16. Men han respekterer ikke at ikke jeg skal ha utstyr I leiligheten, og jeg finner det I sofaputter. Og jeg med små barnebarn kan ikke ha noe det liggende I... Jeg har klart å bevare vennen min for det, men samtidig jeg skiter mye med ensomhet. Det veldig kjedelig å besøke de samme venner hver dag, altså. Selvfølgelig redd for at man skal bli lei av deg. Det å være tokulturell også, født I Afrikas jungler og så Norge, det har også vært en prøvelse, men veldig lærerig. Sånn at for meg... Henrik Skjele instruktør I gruppen, men han med på lik linje med de andre, og han har også sin historie. Jeg har en jævlig god venn. Så kommer telefonen da, ja, så det... Ja, kom og stikk bortom, altså. Jeg sitter her alene, jeg ikke får det. Nei, men skjønner du, jeg tar litt mer ro for tida og sånn, ikke sant? Nei, men faen, altså, det. Kjøpte inn litt her, og det blir ordentlig at det kommer et par damer, og liksom, ja. Da det ikke... Det tøft, det tøft. Når du har I mitt vedkommende, da, man blir vel liksom 40 år med mer enn alkohol enn de fleste her I landet, så... Så... Henrik Skjele har spilt teater hele livet. Utgitt seg selv for å være en annen enn han og andres historier for å være egne. Men på teatergruppen til Oslo Bymisjon personene sanne, og det samme historiene deres. Det skal de være. Det en forutsetning for det vi holder på med. Poenget at det skal være sant. Så det vil si at det gjelder også din historie som du fortalte? Det gjør det, det gjør det. Skjele 60 år. Han har stålinnfattede briller og en liten fiffig blød tatt med farverikt hattebånd. En blå t-skjorte over en romslig mage. Safir står på skjorta.
senter for frivillig innsats i rusfeltet. Det som litt deilig at jeg ikke noe sånn ansatt her på den måten. Jeg bruker Safir, jeg medlem av Safir, jeg deltaker på Safir på like linje med de andre, og det synes jeg veldig deilig. At jeg ikke kommer utenfra som en sånn skuespiller fra med 15 års fartstid på Nationaltheater og raser inn her og forteller dem hva teater Men du går med på det med... Det vi deler felles her er at vi sliter med et rusproblem. Men for å begynne med begynnelsen, for å si det sånn, du jo en kjent skuespiller i Norge, og komiker fra Nationaltheatret. Ja! Gjennom en god del år. Du har vært programleder i NRK. Så hvordan har du havnet her? Du, altså, ja, nå har jeg slitt med dette her. Jeg har drukket mer enn de fleste i over 40 år. Så et eller annet sted måtte det skje noe. Så jeg brukte Kirkens Bymisjons sånn korttidstilbud. Der så jeg en dag en plakat for noe som heter Safir. Og så tenkte jeg det skulle være sånn et informasjonsmøte. Og der stod det om teater og sånn, og jeg tenkte, ja, det vel noen amatører som holder på det, eller det det, men liksom, og så skal liksom spille teater, og så, men jeg får gå ned og se hva det for noe da. Dette her begynner å nærme seg 5 år siden, og så siden har jeg vært der. Du sier, Henrik Schjell, at du betrakter deg selv som en av de som her, og du forteller om din egen problematikk, for å kalle det ja, absolutt. Hva det for noe med rus? Hva det for noe som så tiltrekkende? Det en flukt i det, selvfølgelig. Det et slags velvære i det. Til et visst punkt. For meg nå så det liksom det første kvarteret, resten av et helvete. Men sånn var det kanskje ikke bestandig. Nei, altså jeg må si at jeg datt inn i dette her for veldig mye av den kunstnermyten, ja, altså litt Bellman og drikker ditt glas, døden på deg venter, og forfatter drakk, og Jens Bjørnebo og Aksel Sandemo, så hvorfor ikke Henrik Schjele liksom. Så det hørte med. Henrik Schjele, var det gode med det som gjør at så mange gjør det? Ja, hvorfor har man løsner opp, altså det vel, hvorfor har man et glass vin i et lystig lag, som man sier, hvorfor man åpner seg litt, man prater litt, man blir kvitt litt hemninger, man ser menneskene i øynene, man blir alt blir litt lettere. Alt blir litt lettere, og nå har ikke jeg noe særlig erfaring med tungt narkotisk stoff, men jeg forstår det at det er litt for gammelt, det du var. Ja, nok kanskje det. Du vet, det var Elian som jeg jobber sammen med her, hun halvparten så gammel som meg, som spør, var du hippie? Spør du meg. Da måtte jeg le. Jo, ok, jeg røyka hasj. Men det kom liksom sånn litt overopplevde på meg. Var jeg hippie? Ja, hva? Jo, jeg dro til San Francisco. Jeg gjorde det. Jeg leide meg bil i Los Angeles og kjørte nordover til San Francisco. Jeg ville dit. Du var ikke med 16 år da, i 1968? Nei, men du vet at 60 år hadde begynt jo ikke langt før 1972. 60 år hadde begynt i alle fall ikke før 68. Nei, riktig. Nei. Nå spurte jeg deg om det med hva som så bra med rusen, som gjør at alle, eller så mange da, går for langt i det, og nesten alle gjør det. Men hva det som så gærent med det? Alle disse her tingene over lang sikt skaper jo avhengighet. Og gå med et sånt avhengighetsåk over seg, det ganske ille, altså. Jeg må hele tiden forholde meg til alkohol. Enten om det at jeg må la være å drikke, eller nå må jeg drikke, eller, altså, det kommer jeg alltid til å ha hengende over meg, og det en sånn ekstra slep, en ryggsekk som man går med resten av livet. Altså, man har det eller ikke, så må man liksom på en måte tenke på det hele ja, tiden, det ja, der i livet ditt hele ja, tiden. Ja, det gjør det.
Så det blir som en vanvittig forelskelse på en måte da. Ja, når man snakker om en forelskelse og når man forlater flaska eller hva det var, nåla eller hva det måtte være, så sier man jo at man får, det kaller vi jo kjærlighetssorg. Det, man gjør det. Den, det har vært min nærmeste venn i. Og det som jeg har oppdaget, og som jeg synes veldig vanskelig, det at jeg ante ikke når den overgangen kom. Altså fra at jeg nøt et glass, eller to, eller fem, eller ti, eller hva det måtte være, og at jeg plutselig, dette er noe jeg må ha. At jeg må, den overgangen der er, hvis man kan finne det punktet der, så hadde jo mye vært gjort. Men hvis vi vender tilbake til teatret. Ja. Hva er det med teatret som er så spennende, som gjør at det må man? Spør du meg om det? Nei, du, jeg har spilt teater siden jeg var 7 år gammel. Så jeg begynte på Elisabeth Gordings barneteater. Så for meg har det vært hele livet. Nei, jeg vet ikke, jeg sto foran speil. Jeg sto på verandaen hjemme på Gror og holdt tale for åsen og bakken. Og jeg vet ikke hvor det kommer fra. Broren min, som 10 år eldre, med, han spilte russerevy. Da han tok meg med ned der hver kveld, og jeg sto bakerst der og så på dem hver kveld, så jeg på TV at de spilte barneteater, Rogaland Teater, og barneteater de spilte Annie Get Your Gun, og det glemte jeg aldri. En grunn til at jeg spør om det er litt fordi at jeg lurer på om det kan være en lignende, eller noen lignende attraksjonspunkter i rusen, som jo veldig mange kunstnere benytter seg av, og det de faktisk gjør da, som yrke. Ja, det er det nok. Det vil jeg tro det er en slags rus å føle at få lov å være en annen, ta den helt ut, ikke minst applausen etterpå, og bli beundret litt grann, bli sett på, alle har jo, jeg er noe, jeg er til, man har en intens opplevelse at man lever, at man er til stede, at man har liksom er veldig fullkommen som menneske, så det har du nok rett, faktisk, jeg har ikke tenkt sånn, at det er også rusen gir oss mye av det faktisk, det er sant. Men for å komme tilbake til en annen side av karrieren din, Henrik Schjelle. På 80-tallet så var jo du en kjent programleder i NRK, hadde du eget program Nykkerne. Ja, ja, det var morgen. Du ble sikkert beundret for det også. Ja. Sitter i en drosje sent på kvelden. Du har vært på fest og i godt humør. Titter på sjåføren skal til å fortelle en vits han kanskje ikke har hørt før. Da bryter løs en ubrutt enetale om skatter og formyndere og pakk. At til og med Høyre for radikale. Og at Nordengen gjør Oslo til kloak. Da nikker du nikker, og du nikker. Du blir trett og vet humøret på hell. Sjåføren prater, takstametret tikker. Du syns det tull, men nikker likevel. Takk skal du ha. Vi ble jo faktisk årets TV-program i Dagbladet det året. Men det skjedde også det omvendte. Kringkastingssjefen tok av programmet. Så du, jeg er sikkert masse seere som var jævlig sinnet på deg. Å ja. Ja, og hvordan oppleves det når man lever så, i dette yrket hvor man så intenst ønsker å bli elsket og beundret, og så får man forakt, hat, man blir tatt av sjefen. Hvordan kjennes det? Jeg var litt stolt av det, altså, fordi at vi hadde liksom oppnådd noe av det vi ville. Husk på at jeg gikk inn i dette yrket her for å få lov å fortelle folk hva jeg mente om verden, på en måte. For å fortelle historier. For å, og jeg hadde alltid hatt et radikalt politisk engasjement. Og det var min grunn til å gå inn i teater og få lov å liksom fortelle hva folk gjennom teater, skuespillerkunst, hvordan verden ser ut.
Så nikkerne var liksom den ytterpunktet av det litt, av politisk satire, uten tvil. Vi synes vel ikke det var morsomt å bli tatt av, men ok. Jeg husker at det første programmet vi gjorde med nikkerne, så kom, var det masse reaksjoner. Vi var alt for snille. Vi var alt for snille, og så kom det famøse programmet hvor jeg kledde av meg, og folk var homofile, og det var, altså, skal du faen meg få det? Hvis dere synes at vi er snille, så vær så snill, setter vi i gang her. Det var en gang et lite karriland som ble styrt av en fanatisk og homofil gammel konge som het Rolf Presthus. Han var en gjerrig og meget syk liten faen. Men da følte jeg revelsen her, da. Dagen etter... Ja! Jeg gjorde det. Jeg synes det var litt... Men jeg tenkte, faen eller også, men... Det var ok. Altså, jeg skal ikke sitte på det. Hvis dere ber om bråk, så ok. Og det var jo oppe i Stortinget og i det hele tatt. Det folk ikke visste var at Rolf Presthus hatet landet sitt. Derfor sendte han diamantene ut til et land mye større, langt, langt, langt borte. I dette landet bodde det også en gammel kristen, homofil, syk, gammel faen som het Richard Nixon. Når jeg spør deg om ting i forbindelse med kunstneryrket ditt, for vi som står utenfor kunstneryrket, så er det jo forbundet med en viss gloar og noen til dels mytisk. Er det det? Eller er det bare et håndverk som en del kunstnere sier at det er? Ja, jeg heller til det. Det er 90% teknikk, og hvis du har typ, så jeg har litt talent også, så er det veldig ordentlig. Du må ha litt talent for det også, altså. Talent for meg betyr å trives. Altså at man trives med det man gjør, det tror jeg er, det er talentet. Hva med rusen? Er det noe mystisk og mytisk eller for oss som står utenfor den tunge rusavhengigheten, eller er det bare helvete som noen sier også? Altså, jeg er aldri så kreativ som når jeg er rusa, liksom. Og jeg kan sette meg til med kan du si, drinken min og litt skrivepapir og... Wow, og så, wow, det ene blir bedre enn det andre, og så ser jeg på det dagen etter, det er bare tull. Ja, er det? Ja, for mitt vedkommende i hvert fall. Det er det, altså. Det er sinnssykt, altså. Jeg prøvde sånn fleinsopp en del ganger, og hadde det veldig hyggelig med det. Det er noe LSD-lignende, tror jeg, naturlig. Og så satt jeg meg og spiste en 40-50 fleinsopp, satt meg med boka mi som jeg alltid går rundt med, og så skulle det være genial. En notatbok da? Ja, en notatbok. Og det eneste, det som sto i den boka på den ene siden, det var en flue kravler på min kropp. Det var det? Det var det. Så kreativ ble jeg. Og det har du ikke brukt det så mye etterpå, da? Nei, jeg kan ikke si det. Jeg har liksom ikke fått veldig... Jeg kan ikke si det. Henrik Schelle, i 1998 så fikk du en sedelighetsdom. Ja. Hvor plasserer du den i ditt, for å si det sånn, livsdrama eller teater? Ja, altså, det var, jeg gjorde en glipp der, og jeg fikk 6 uker for det. Men hvordan er det å leve med det videre? Det er klart, det skulle jeg også gjerne vært forut. Og det er klart at jeg var... Du satt i fengsel en periode da, eller? Ja, jeg satt... jeg satt vel 6 uker. Men når du da kommer ut igjen og har det, for å kalle det stempelet på deg... Hvordan lever man med det? Nei, det har vært veldig ugreit, synes jeg. Jeg har ikke synes at det har vært noe. For det er så lite meg, på en måte. Lever man med det forever, liksom? Som ja, sånn, det... Ja, men nå tenker ikke jeg på en egen skyldfølelse, eller nei. Noe sånt, hvis det er det du tenker på. Men er det noe som hefter ved deg, nei. Sander? Nei, nei. Hvis du spør, så har jeg liksom blitt nevnt her på huset og sånn, da. At liksom daglig leger satt, det er enkelte som nevner den tingen og sånt, da.
Men si kom til meg og snakk om det. Du ikke uvillig til at jeg gikk en dumhet her. Det jo ikke tvil om. Men det en fordel for deg at du har en sånn straff? At du straffedømt i det arbeid du gjør her? At du på en måte blir en av disse menneskene? Det kan du si. Det kan du si. For du vel ikke den eneste her som straffedømt? Nei. De sier meg, du tryggheten, vi blir så trygghet når vi ser det, sier de. Men når du i andre miljøer, altså når du ikke her på jobben din i dette rus- og halvkriminalitetsmiljøet, for å kalle det det da, føler du at en sånn sak som denne hefter ved deg? Ikke nå, men i begynnelsen strevde jeg veldig. Jeg strevde meg, jeg murte meg veldig inne, og det hjalp jo ikke akkurat på alkoholforbruk, eller, altså jeg mener, jeg hadde liksom forsida på Dagbladet og 6 sider inni, liksom. Det både jævlig ubehagelig, men også en viss sånn ruspreget greie i det? Altså berømmelse? Ja. Jeg tenker på sånn som din gamle kollega Maurstad, som nettopp i Dagbladet, forteller alt om bruddene, sexlivet, misbruket, står det på forsiden. Da tenker jeg, kanskje det også noe besnærende og magnetisk ved den formen for berømmelse også? Ja, jeg husker jo det, når det pågikk som verst med nikkerne og sånt, og så var jeg liksom, jeg ble litt skuffet når det ikke sto noe meg i avisen i dag, liksom, jeg kjørte ned på bensinstasjonen for å si, det er ikke noe meg i dag. Det var da, faen, hva er det som skjer nå? For å komme tilbake litt i tiden, hvor kommer du fra? Jeg er oppvokst på Grorud. Bodde på stjerneblokkene på Grorud, og nederst i selve Groruddalen, mellom Furuset og Grorud. Men du snakker ikke dialekten der oppe, Groruddalsdialekten? Det bare sånn litt... Nei, jeg er litt sånn kameleon når det gjelder språk. Kameleon? Ja, kameleon. Nei, altså, jeg har jo litt av det, kan du si. Altså, jeg får ofte det språket som den som jeg snakker med har. Så nå blir det litt peto da? Ja, det kan godt hende. Ja, det kan godt hende. Det skulle ikke forundre meg. NRK, P2, nei. Hadde jeg pratet sånn som det her, så hadde du også pratet jeg sånn. Jeg tror det. Jeg snakket jo det språket på Grorud, selvfølgelig. Det finnes et bilde av deg i en gammel avisartikkel hvor Finn Kalvik er intervjuet. Et barndomsbilde av deg og Finn Kalvik. Var du venner med ham, eller? Ja, han bodde i underetasjen min. Stjerneblokka 1-17. Der bodde han under. Og vi fløy opp og ned den lille trappa til hverandre ut og inn. Så en dag så ringte han på oss og sa, «Tø, Henrik, nå har jeg skrivet en låt. Henrik, nå må du høre på den her. Nå har jeg skrivet en låt.» Og det var «Finne meg selv». Så jeg var den første som hørte den live. «Svime rundt hele dagen, bekymringsløs som et barn. Prøver å finne en vei ut av alt som jeg så drittlei. Jeg skulle brukt tida til andre ting enn spille og skrive viser om ingenting. Prøver å finne meg selv. Og foreldrene dine? Faren min var lokomotivfører, NSB-mann, solid, til punkt og prikke. Du på Dokka 1843, så du på Roa 1829, og så sånn. Han hadde liksom klokka liggende når jeg var med på maskin, som det het, på lokomotivet. Og folde rutetider og sånn, det var alltid vært veldig viktig med, for jeg ble sprø her i begynnelsen, at ikke folk kom precis. Så det vil si at du har kjørt masse lokomotiv? Ja, jeg har kjørt masse lokomotiv. Satt foran. Faren min kjørte på Bergensbanen på slutten. Og det var en fantastisk å sitte foran på de der diesel-lokomotivene. Med 1 meter nystrø over fjellet. Så bare liksom en sånn store, som bare kastet snøene, bare fuvene. Du så jo, akkurat som du kjørte på fjellet, du så ikke skinnegangen, ikke sånn? Så du bare liksom fôr over fjellet. Ja, det altså, den diesel, han var spesialist på diesel-lokomotivet, faren min. Han lå hjemme i senga på slutten, da måtte jeg ringe til han.
Nå står vi oppe på et annet sted midt oppe på fjellet selv, og hva gjør vi med det? Det står dønn her. Så sa farme, hvis du bare går litt bakover der, og så ser du på den der, og så bare skrur du den, og så bare så gjør du sånn og sånn og sånn, og så bare sånn. Ja, vi ringer tilbake selv. Så ringte hun tilbake om tid. Nå går den. Så far min lå hjemme i senga si og reparerte diesellokomotiv som sto oppe på vidda. På Gol eller hva faen det oppe. Mm. Men Henrik Skjellup, nå er du 60 år. Mm. Det er jo en relativt ung mann i norsk standard i dag. Tusen takk. så hvordan ser du for deg fremtiden? Nei, jeg ikke sikker. Altså, jeg håper på å leve en 20 år til, altså. Det håper jeg da virkelig. Jeg tror jeg blir gående her, ja, hvis det mulig. Faktisk. Jeg tenker jeg blir hvor jeg Jeg har nok med å finne meg selv. Ja, det var Finne meg selv med Finn Kalvik til slutt der. Vi hørte Henrik Skjele, skuespiller, teaterinstruktør for Kirkens Bymisjon, og han ble intervjuet av Ekkos Halvdan Bleken. Ekko denne mandagen straks slutt. Gikk du glipp av noe, så kan du høre deler av sendingen om igjen her på P2 senere i dag, klokka 17.30 og klokka 22.05. I morgen skal vi snakke om noe som nesten ingen vil komme til Ekko og prate om, nemlig utroskap. Hvorfor er vi utro, og er vi mer utro i dag enn før? Og er vi født utro, eller blitt sånn? Ja, dette blir det mer om i morgen i hvert fall. Produsent for dagens sending har vært Jan Terje Østerberg. Jeg heter Mona Myklebust. Ha en fortsatt fin radiodag med P2 videre. NRK P2 Hør spillerom. Væra er full av historier. Det var en gang en kjæring som satt og bakt. Væra er full av musikk. Ergo, musikken er full av historier. Spillerom gir deg historien om musikken. Klokka 13 i NRK P2. NRK P2. Hør Kulturhuset. Anders Polo is with me. Det soleklart straffespark, og dommeren jævlig feig og sitter der. Dommer var Ken Henry Jonsen, og han har ikke dømt et eneste straffespark på 15-16 kamper i årets eliteserie. Men dommeren hadde denne forklaringen direkte til Høyland etter kampen i går. Han sier til meg at i hans øyne er det ikke straffespark, og da kanskje det ikke den jobben han bør ha. Mannen som felte Høyland like før slutt var veteran Amund Shiri, som spilte sin aller siste kamp for OFK i går, og ble hyllet. Skulle han ha hatt straffen Tommy Høyland på slutten der, eller? Det får du spørre han om. Sandnes Ulf har fått bra i år, så det hadde vært dårlig gjort å blå straffe mot meg der, altså. Nå må Sandnes Ulf ut i kvalik mot Ullensaker Kisa for å berge plassen i Eliteserien. Nei, det er klart det er kjipt å måtte spille kvalik når du har hatt en så bra utgangspunkt for siste serierunde. Reporter er Arne Flatin. Tar også med at Stabburet vurderer sponsoravtalen med hekkeløper Kristina Vukicevic, skriver VG. En annen Vukicevic-sponsor, Jobzone, ønsker ikke å uttale seg i saken. Det er Kristinas far, Petar, som har havnet i søkelyset den siste tiden etter at han forhørte seg om forbudte stoffer hos den slovenske legen Sardan Djordjic. Her er NRK Dagsnytt. Klokken 11. Vi burde og skulle gjort det bedre den 22. juli, det sa tidligere politidirektør Ingelin Killengren, som akkurat er ferdig med en nær to timer lang utspørring i kontrollkomiteen på Stortinget. Reporter Astrid Randen, du følger denne høringen. Hva har kommet fram til nå?
Du, Killengren är som du sa akkurat färdig och hon framstod ydmyk I denna höringen idag. Huvudoverskriften är kvifor svikta politiet den 22 juli och I det bildet så är Killengren viktig. Hon var politidirektör från 2000 och slutade I jobben bara någon månad för terrorangreppet och bortsett från ett kort intervju med Dagsrevyen är detta första gång hon snackar I offentligheten. Och idag så sa hon att politiet borde ha starkare fokus på beredskap under hennes ledning och att hon borde följt upp politidistriktet tättare när det gällt beredskap och att politiet borde klart och följa de planerna de hade för slike extrema händelser. Hun har tidigare sagt att hon mente politidirektoratet blev detaljstyrt av justitiedepartementet. Skyver hun ansvaret på departementet för det som gick galt? Hon sa att hon själv efter 22 juli hela tiden spurt sig själv om hon var klar nog både I sin kommunikation med politimästarna men också med sin kommunikation med justitiedepartementet. Och så sa hon att på det mesta så hade politidirektoratet 120 detaljerade mål att styra efter och att hon mente att han hade gett tydligt uttryck för att detta var I överkant mycket resultatmålen var så många att det var vanskligt att prioritera något ned sa Killengren idag. Och på direkta spörsmål om detta var justitiedepartementet om det var justitiedepartementet eller om det var politiet som hade huvudansvaret så sa Killengren att detta ansvaret det hade de bägge. Nå til Herøya I Porsgrunn, for der har det vært et gassutslipp ved Yaras anlegg I morges. Utslippet skal ikke være farlig for folk I området, og årsaken til utslippet var et strømbrudd. Reporter Anita Moland, du med oss fra Porsgrunn, og hva kan du fortelle om dette utslippet? Jeg står akkurat her nå og ser utover Herøya og Raffnes, som altså det industriområdet som altså hadde et kraftig strømutbrudd. Det var like før klokka 10. Og det bruddet, det altså Statnets anlegg som førte til ett massivt strömbrudd över stora delar av Östlandet. Men här I Grenland har vi då mycket industri och det strömbruddet förte till att det facklade väldigt och rök väldigt ifrån industrin och kraftig rökutveckling och folk blev alltså väldigt ängsliga. Men där alltså dessa gaserna, det är inte farligt, det är nitrösa gaser så det ska inte vara farligt det som har skett. Tack ska du ha Anita. NRK Dagsnytt var vi Arne Fossland. Du hører på NRK Alltid Nyheter. Programleder Laila Bråstad. Vi skal tilbake til 22. juli-høringene på Stortinget når de fortsetter klokken 11.20. Men akkurat nå skal vi til SAS. Flyselskapet SAS, som ikke I mål, må få de ansatte til å godta spareplanen. Ledelsen mangler fremdeles en fagforening for å kunne presentere en endelig løsning for eierne. Og det de danske kabinansatte som enda ikke har undertegnet en avtale. Forhandlingene dro ut da SAS sin fremtid skulle avgjøres I natt. Siste frist for å avslutte forhandlingene var satt til midnatt søndag, men mandag formiddag var de enda ikke avsluttet. 6 av 7 fagforeninger har gitt sitt ja til SAS sin nye avtale. Det klart det en avtale som innebærer belastning. For våre medlemmer, det helt klart. Vi har gått med på lønnskutt, økt arbeidstid og kutt I pensjon. Det delte meninger, det jeg ikke I tvil om. Men vår intensjon har jo hele tiden vært å berge arbeidsplassene for oss og for alle de andre I SAS. Og det må være det vi fokuserer på. Det har vi gjort det vi kan til for å få til. Så jeg håper at de tar det, at de blir glad for det. Innsparing på 3 milliarder svenske kroner tas ut I personalkostnader, det vil si bemanningskutt, nye pensjonsordninger og utsetting av tjenester. Redningsplanen var en forutsetning for at SAS skal få den nødvendige kapitalen fra banker og statene I Sverige, Danmark og Norge. Reporter Solveig Underbakke Lien, og vi hørte også leder av Norsk Kabinforening Elisabeth Goffring og leder av Norske SAS-flygeres forening Jens Lippestad. Informasjonssjef I SAS, Knut Morten Johansen, sier forhandlingene med den siste fagforeningen pågår for fullt. Det den danske kabinforeningen som gjenstår nå, og vi selvsagt tilfreds med at alle de 7 andre som representerer de flyvende har sluttet seg til denne planen. Ja, som du sier, så gjenstår en av fagforeningene, og det sånn at for at dette skal gå, må alle være med? Det riktig, og der har det ikke vært
vært noen til rundt forutsetningene. Alle skal med, og man skal slutte seg 100% opp om denne avtalen, og da først skal vi si at denne situasjonen oppklart. Men hva hvis de ikke blir med? Nei, altså vi vil ikke spekulere i det da. Vi har vært ganske tydelige på at vi skal gjennom dette, og det ser ut til at vi nå også da forhåpentligvis får med oss den siste. Hvordan skal passasjerene deres forholde seg til dette? Nei, normalt program også i dag. Men det forutsetter selvsagt en gjennomføring av denne planen, men flyene går som normalt. Informasjonssjef i SAS Knut Morten Johansen ble intervjuet av Arne Fossland. Næringsminister Trond Giske sier regjeringen har jobbet med kriseplaner dersom forhandlingene mellom fagforeningene i SAS ikke skulle komme i havn. Vi har brukt helga på å legge de siste forberedelsene på det krisesystemet, den kriseberedskapen vi må iverksette dersom SAS går konkurs. Senest i går kveld hadde vi en telefonkonferanse blant annet med statsministeren og gikk gjennom planene for hva vi skal gjøre for å holde syketransport oppe, for å sikre at Svalbard har forbindelse, at Widerøe kan fortsette mest mulig uforandret med sitt tilbud. Så vi er fortsatt klar til å trykke på den knappen dersom det skulle vise seg at SAS og alle foreningene ikke blir enige. Hva skjer med Widerøe nå? Ja, nå forhandler jo SAS fortsatt med de siste foreningene, eller den siste foreningen, og vi må jo tro at det skal gå, at vi kan være optimistiske når så mange foreninger har blitt enige med ledelsen. Men alle må være på plass for at en løsning skal være tilfredsstillende. Og det nok også sånn at de andre foreningene ikke kan sitte og se på at det noen som ikke deltar i denne innsparingspakken. Så fortsatt så står vi klar til å iverksette de beredskapstiltakene dersom man likevel ikke skulle komme til enighet. De ansatte har jo opplevd et stort press for å få denne spareplanen på plass. Hvordan vurderer du de avtalene som er inngått her? Ja, vi har jo ikke enda fått sett detaljene i det, og det er jo SAS-ledelsen og ikke vi som eiere som er part i de forhandlingene. Det er tøft for ansatte når opparbeidet rettigheter må reduseres, men alternativet hadde vært at arbeidsplassene hadde forsvunnet, og da hadde 15 000 mennesker i de tre skandinaviske landene gått ut i arbeidsløshet, og det hadde vært veldig, veldig negativt. Så det er tøft for de ansatte, men heldigvis så har så langt da veldig mange fagforeninger allerede klart å komme fram til enighet med ledelsen. Hvor viktig er det at SAS overlever? Ja, det er noe viktig, både først og fremst for de ansatte som da fortsatt har jobb, for de reisende, det er jo millioner av passasjerer som fraktes hvert eneste år. For tilbudet i Distrikts-Norge er det jo spesielt viktig at Widerøe kan fortsette ufortrødent. Og ikke minst er det bra for oss som flypassasjerer at det er konkurranse i luftfarten. Nå hadde nok sikkert den konkurransen kommet tilbake også om SAS hadde gått konkurs, men det hadde vært en periode hvor det hadde vært en annen situasjon. Og vi som eiere skal jo også prøve å ivareta verdiene som ligger i selskapet. Det at man nå får en stor sparepakke på plass, det bidrar til økt lønnsomhet og også kanskje en mulighet for at SAS kan gå inn i en større konstellasjon i fremtiden og bli enda mer konkurransedyktig. Men dersom denne sparepakka nå kommer på plass, hvor varig er en slik løsning, sånn som du ser det? Ja, SAS-ledelsen har jo lagt til grunn at dette skal bidra til balanse i driften, også om billettprisen skulle fortsette å synke. Forrige sparepakke hadde en forutsetning om stigende priser, det har vist seg å være veldig feil, og nå har man lagt inn en forutsetning om at priserne skal gå ned. Men det er jo andre uforutsigbare faktorer her, for eksempel så har krisen i Europa blitt dypere enn mange trodde. Drivstoffprisene har vært høye, og konkurransen har kanskje blitt enda tøffere enn det SAS-ledelsen la til grunn. Så man må bare fortsette å drive mer effektivt, øke produktiviteten, og etter hvert også se på en partner sånn at man kan komme inn i en større enhet og bli enda mer slagkraftig. Vi ser jo at de aller største, Air France, KLM, slår seg sammen, andre store aktører finner sammen, så SAS må nok før eller siden også bli del av et større system. Næringsminister Trond Giske ble intervjuet av Anne Jetlund Hansen. Reporter Tore Tollersrud er i København, og han sier det ikke er overraskende at det er den danske kabinforeningen som fortsatt forhandler.
De har i hvert fall ikke signert. Etter det vi forstår så diskuteres det arbeidsukas lengde, at det en av de punktene som det fortsatt forhandles om. Den norske kabinforeningen undertegnet i 8:30, og 7 av 8 foreninger har nå skrevet under. Den danske kabinforeningen kjent for å være en av de mest, hva skal vi si, en av de mest militante i SAS-systemet, og det kanskje ikke overraskende at det nettopp den foreningen som nå forhandler på overtid. Men hvis de ikke godtar, betyr det at da har ikke SAS noen avtale, og da kan de alene velte selskapet? Ja, det for så vidt noe av det budskapet konsernsjef Richard Gustafsson hadde når han gikk ut og møtte pressen her for en litt tidligere i formiddag. Han var selvfølgelig fornøyd med at mange SAS-ansatte har vært villige til å offre mye for å komme fram til avtale, men at det ingen avtale hvis ikke alle skriver under. Da har SAS fortsatt store problemer, så kan trygt si at det foregår et forhandlingsdrama her på Kastrup, og det fortsetter. Det var jo en opprinnelig frist ved midnatt, og så vi at dette ble skjøvet på. Har den foreningen som nå gjenstår fått noen frist? Nei, vi ikke kjent med at det satt noen spesiell tidsfrist, og det sa vel også konsernsjef Gustafsson at det ikke noen spesiell tidsfrist som gjelder. Nå gjør det å komme i mål, og det fort som mulig. For øvrig har SAS-aksjen steget med kraftig på børsen i dag på meldingen om at i hvert fall de fleste foreningene har skrevet under. Men fortsatt så er det altså uvisst om hele avtalen blir klar så lenge en forening ikke er i boks. Når du snakker med partene, Tore, forteller foreningene om de har klart å endre ledelsens forslag noe særlig, eller er de hemmelighetsfulle? Nei, altså når det gjelder den norske kabinforeningens leder Elisabeth Goffeng, som for så vidt også sitter i styret, så fortalte hun at de hadde kommet langt bedre ut enn det SAS hadde indikert i det forslaget de kom med. Så de var, samtidig som de selvfølgelig ser at det arbeidsforholdene blir dårligere, mindre lønn, mer arbeid, så var de tross alt fornøyd med det de hadde klart. Og framfor alt, som hun sa, dette gjelder jo også, først og fremst å bevare arbeidsplassen i SAS. Og hvis den siste foreningen kommer på plass, si litt kort om prosessen videre da for ledelsen i selskapet. Hva gjør de da? Nei, da kan jo SAS gå ut og si at de har fått en helt ny avtale med sine ansatte som gjør at det mulig å drive dette selskapet billigere. Styret må jo da også ha et møte, og da kan de kommunisere til banker og eiere at nå alt klart. Men fortsatt så det altså en nervekrig som pågår i forhandlingslokalen som ligger like ved Terminal 2 her på Kastrup i København. Reporter Tore Tollersrud snakket med kollega Atle Bjurstrøm. NRK Alltid Nyheter. Nyheter hele tiden. Ja, vi følger 22. juli-høringene på Stortinget i dag, og skal tilbake dit når pausen deres over klokken 11:20, men nå andre nyheter. Som vi hørte, 7 fagforeninger i SAS har godtatt avtalen med SAS-ledelsen, og nå gjenstår bare underskrifter fra den danske kabinforeningen. De israelske angrepene mot Gaza-stripen fortsetter på 6. døgnet, og for første gang i historien besøker en sittende amerikansk president Myanmar. NRK Alltid Nyheter. Israel opplyser at de gjennom natten har bombet over 80 steder i Gaza. Konflikten har nå pågått i 6 dager. Det israelske militæret forteller at målene for deres aksjon i natt var rakettoppskytingssteder og politihovedkvarteret til Hamas. Hamas opplyser at 18 palestinere ble drept i natt. Tilsammen har 86 mennesker blitt drept i konflikten så langt. BBCs John Donison rapporterer fra Gaza by. In Gaza, it was another night where few people will have got much sleep. As well as crashing airstrikes, there was the rhythmic thud of shelling from Israeli warships. Civilian casualties are continuing to rise. At least 9 children were killed on Sunday. And the Israeli newspaper Haaretz is reporting that Israel hit the wrong house on Sunday when at least 10 members of the same family were killed. The Israeli military says it's looking into the report. On Sunday, Tel Aviv was again targeted by Hamas. A long-range missile was shot down by Israel.
FNs generalsekretær Ban Ki-moon har oppfordret Israel og Hamas til å inngå en øyeblikkelig våpenhvile. Ban Ki-moon er i Kairo for å ha samarbeid med egyptiske myndigheter for å sikre en våpenhvile. BBCs Kevin Connolly rapporterer. It seems Egyptian officials are talking to both sides in Cairo. With so little trust between the sides, the difficulty will be to provide credible guarantees that any ceasefire will stick once it is agreed. Ban Ki-moon's arrival may bolster the diplomatic effort, but the key to any solution lies with Egypt, which has lines of communication with both Hamas and Israel. Tidligere justisminister Knut Storberget ga politidirektoratet for mye å gjøre. Det sa tidligere politidirektør Ingelin Killengren i Stortingets høring om 22. juli i dag. Men hun ville ikke svare på om arbeidsmengden påvirket politiets evne til å håndtere terrorangrepene. I dag måtte hun forklare seg for kontrollkomiteen på Stortinget. Ingelin Killengren satt som politidirektør fra 2000 til 2011 og sluttet i jobben bare noen få måneder før terrorangrepene. Gjørv-kommisjonen kom med knusende kritikk av politiet i sin rapport om 22. juli, noe som sto i sterk kontrast til politiets egen evaluering noen måneder tidligere. Planer ble ikke fulgt, politiet hadde ikke gjennomført øvelser slik de burde, teknisk utstyr var mangelfullt og ledelsen var ikke god nok. Dette førte til at den tidlige fasen etter 22. juli var preget av kaos. Varslingssystemer fungerte ikke, og politiet kunne vært på Utøya tidligere, konkluderte kommisjonen. Jeg har ikke noen annen forklaring enn at når situasjonen er ekstrem, så er det ikke alltid like lett å gjøre som man skal efter boken. Så du mener med andre ord, Killengren, at politiet bestod ikke sin egen prøve? Det er jo det du sier, er det ikke det? Jeg sier at denne saken var så stor og komplisert at ting ikke gikk som de skulle. Og så er det sammensatte årsaker til det. For stor for politiet da? Jeg registrerer at også andre land som har opplevd tilsvarende har gjort samme erfaringer som oss. Det skal ikke være noen unnskyldning. Jeg mener vi burde gjort det bedre. Det gjorde de ikke. Forholdet mellom Justisdepartementet og politidirektoratet ble et sentralt tema. I intervjuet med Gjørv-kommisjonen pekte Killengren blant annet på stor grad av detaljstyring fra Justisdepartementet. Førte dette til at du ikke fikk gjort jobben din som politidirektør? Det førte nok til at jeg ikke fikk gjort en del av de tingene jeg mente var viktige. Så hvis Justisdepartementet ikke hadde blandet seg så mye inn i den jobben du skulle gjøre, og som du hadde ansvaret for, og som du må ta ansvaret for, så hadde situasjonen i politiet vært annerledes? Justisdepartementet må nødvendigvis blande seg inn, og det er viktig at de blander seg inn som politisk overordnet. Men det vil alltid være et spenningsforhold mellom det politiske og det faglige, og det var det også her, og det var gjenstand for mange diskusjoner mellom meg og Justisdepartementet. Tidligere politidirektør Ingelin Killengren. Reporter var Jonas Falao Liahagen. Den tiltalte 19-åringen var ikke psykotisk eller bevisstløs på gjerningstidspunktet. Det mener rettspsykiaterne, som har forklart seg i rettssaken etter drapet på 98 år gamle Hilda Feste. De er ikke i tvil om at han er tilregnelig og kan dømmes til ordinær fengselsstraff dersom retten finner han skyldig. Og bakgrunnen for dette er samtaler med den tiltalte i fengselet. USAs president Barack Obama lovet fortsatt støtte til Myanmar under sitt historiske besøk til landet. Men han advarte mot faren for konflikter og vold mellom etniske grupper, og understreket at det ikke finnes en unnskyldning for konflikten mellom buddhister og muslimer i den vestlige delen av landet. Han oppfordret også Myanmar til å fortsette med reformprosessen i landet. Today I've come to keep my promise and extend the hand of friendship. America now has an ambassador in Rangoon. Sanctions have been eased, and we will help rebuild an economy that can offer opportunity for its people and serve as an engine of growth for the world. But this remarkable journey has just begun and has much further to go. The flickers of progress that we have seen must not be extinguished. They must be strengthened. They must become a shining North Star for all this nation's people. Og det sa USAs president Barack Obama. Vi skal tilbake til 22. juli-høringene på Stortinget.
I dag det altså politiets dag. Tidligere I dag har politidirektør Ingelin Killengren forklart seg, og nå det straks klart for tidligere politidirektør Øystein Mæland, og deretter assisterende politidirektør Vidar Refvik. Og nå hører vi leder av kontroll- og konstitusjonskomiteen, Anders Anundsen. Jeg har kort gjenta noen formaliteter. Det viktig å være kort og konsise. Lampa her lyser når det 30 sekunder igjen, og slutter å lyse når tiden omme. Og vi må huske på å slå av og på mikrofonene utifra når vi skal tale og ikke. Det lagt opp slik at begge skal få anledning til å gi en innledning på inntil 10 minutter. Og jeg har forstått det slik at det Refvik som skal starte med sin innledning. Det ser ut til at det Mæland som skal starte med sin innledning. Og da gir jeg ordet til tidligere politidirektør Øystein Mæland. Vær så god. Takk, leder. 22. juli-kommisjonens rapport bekrefter med all mulig tydelighet det faktum jeg påpekte på en presskonferanse 15. mars I år, nemlig at politiet ikke var dimensjonert og forberedt for å håndtere alle følger av en slik ekstrem hendelse som rammet oss 22. juli. Selv om det regelmessig gjennomføres beredskapsøvelser, der det blant annet trenes på samspill mellom nødetatene og bistand fra forsvaret, så var den virkeligheten som møtte oss 22. juli et langt stykke unna tenkte øvelsesscenarier som det trent på. Risikoen for et bombeangrep mot regjeringskvartalet var erkjent, og jeg viser her til det omfattende sikringsprosjektet som politidirektoratet gjennomførte på oppdrag fra statsministerens kontor. Men kombinasjonen av en kraftig bombe I regjeringskvartalet og påfølgende massedrap av ungdommer på en fredelig øy I Tyrifjorden lå langt utenfor hva som var mulig å forestille seg I vårt land. Problemene knyttet til kommunikasjonen mellom de berørte politidistriktene under aksjonen på Utøya nøye beskrevet I kommisjonens rapport. I politiets egen evaluering, fremlagt 15. mars, også kommunikasjonsproblemer fremhevet som det mest kritiske området. At Oslo og Nordre Buskerud politidistrikter ikke var I stand til å snakke sammen på et felles nødnett, og det forhold at operasjonssentralen ble overbelastet, bidro til svikt I ledelse og koordinering og tap av tid. Da politiets egenevaluering ble fremlagt 15. mars I år, så hadde jeg et sterkt behov for å beklage at vi ikke lyktes med å pågripe gjerningsmannen tidligere enn vi klarte. Jeg sa at det var tungt å vite at liv kunne vært spart hvis gjerningsmannen hadde vært pågrepet før. Det fortsatt en erkjennelse som det tungt å bære med seg, både for meg og for alle som var operativt involvert I aksjonen. Og selvsagt for alle dem som direkte berørt som overlevende og pårørende. Som politidirektør var jeg den første representanten for det offisielle Norge som beklaget at det tok for lang tid før gjerningsmannen ble pågrepet. Jeg var glad for at både justisminister og statsminister fulgte opp med å slutte seg til beklagelsen senere samme uke. Politiets egenevaluering påpekte en rekke svakheter og sårbarheter som ble avdekket denne skjebnesvangre dagen. Kommunikasjonsproblemene rundt selve den operative gjennomføringen allerede nevnt. Problemene med riksalarmen og kapasitet på nødnummer 112 vel kjent. Et bredt anlagt prosjekt ble etablert I politidirektoratet for å sikre oppfølging og gjennomføring av nødvendige forbedringer og endringer. Går jeg litt ut av manus, men bare føyer til her nå, fordi det var tema under foregående høring. Det har blitt reist kritikk av mandatet for denne egenevalueringen. Dette blir sikkert også et tema senere, men jeg vil bare si at de temaene som listet I mandatet og som man ba om en belysning av, de reflekterer det som satt opp som evalueringstemaer I politiets beredskapssystem. Og den såkalte PBS-1, denne håndboken som da beskriver det øverste nivået av politiets beredskapssystem, var godkjent 1. juli I fjor. Hovedvekten på erfaringslæring. Det altså en annen metodikk enn den type granskning som 22. juli-kommisjonen har benyttet seg av. Og blant annet derfor så tok jeg ved fremleggelsen av politiets egen evaluering et klart forbehold om at 22. juli-kommisjonens rapport kunne bidra til nye fakta
og en bredere vurdering av forhold som berører politiets innsats. Da 22. juli-kommisjonens rapport ble fremlagt 13. august, var mitt hovedbudskap en tilslutning til kommisjonens hovedfunn om at en raskere politiaksjon var reelt mulig, og at gjerningsmannen kunne vært stanset tidligere. Dette var helt i tråd med beklagelsen jeg allerede hadde gitt. På vegne av norsk politi understreket jeg at vi tok kritikken fra kommisjonen svært alvorlig. Jeg erkjente det tunge ansvaret som plasseres hos politiet for mye av det som gikk galt denne dagen, og jeg sa at vi ville gjøre alt for å følge opp anbefalingene og for å bidra i den kommende debatten om en fremtidig styrket beredskap. Arbeidet med å lage en omfattende endrings- og utviklingsplan for norsk politi startet umiddelbart, og en skisse skulle etter planen legges fram for justisministeren fredag 17. august. Dagen før innkalte jeg samtlige politisjefer til møte på Gardermoen. Fokus var kommisjonsrapporten, dens konsekvenser for norsk politi og innholdet i den skisse som dagen etter skulle presenteres for statsråden. Det var særdeles viktig for meg å forsikre meg om at hele politisjefsgruppen sto samlet i sin forståelse av alvor i kommisjonsrapporten, og at det var denne rapporten som skulle utgjøre grunnlaget for vårt videre arbeid. Dette ble tydelig bekreftet i møtet, som var preget av stort engasjement og høy grad av enighet om veien videre. Noe som ga meg et veldig godt grunnlag for arbeidet fram mot møtet med statsråden påfølgende dag. Som alle vet, så jeg samme kveld at det ikke var mulig for meg å fortsette i min stilling, fordi det var uklart om jeg hadde statsrådens tillit. Avslutningsvis vil jeg komme med noen refleksjoner på bakgrunn av mine erfaringer fra hendelsene 22. juli og fra min tid som politidirektør. Ved større hendelser og beredskapssituasjoner skal politidirektoratet støtte det eller de berørte politidistriktene som har det operative ansvaret for en bestemt situasjon. Der flere distrikter er involvert, har direktoratet også ansvar for koordinering. Videre har direktoratet ansvar for situasjonsrapportering til overordnet myndighet. Dessuten går anmodninger fra lokal politimester om håndhevelsesbistand fra Forsvaret, som kjent via POD, til Justis- og beredskapsdepartementet og derfra videre til Forsvarsdepartementet. 22. juli ble stab satt i politidirektoratet så raskt dette var praktisk mulig. Stabens mulighet til å fylle sin støtte-, koordinerings- og rapporteringsrolle viste seg imidlertid å være begrenset. Informasjonsflyten i systemet fungerte ikke tilfredsstillende, og direktoratets situasjonsrapportering til overordnet myndighet ble derfor heller ikke god nok. Det ble et manglende samsvar mellom den rollen direktoratet er gitt i en beredskapssituasjon og de reelle forutsetninger for å fylle rollen. Dette skyldes flere forhold, som for eksempel uegnede lokaliteter og utilstrekkelige kommunikasjonssystemer, men også svikt i det apparatet som skal fungere og sikre god informasjonsflyt. Etter min mening bør erfaringene fra 22. juli også gi grunn til å vurdere nærmere hvilken rolle politidirektoratet skal spille i større beredskapssituasjoner, og hvilke organisatoriske konsekvenser dette eventuelt bør få. Mitt andre punkt er knyttet til styring og ledelse av norsk politi. Kommisjonens rapport inneholder en klar kritikk av måten Justisdepartementet har styrt politidirektoratet på. Dårlig rolleavklaring, høy grad av detaljstyring og manglende prioritering mellom de ulike målene har bidratt til at for eksempel beredskapsområdet i praksis har blitt nedprioritert. Sterkt begrensede muligheter til å gjøre fornuftige endringer på driftsenhetsnivå i politidistriktene, jf. Politilovens paragraf 16, representerer også et hinder i forhold til å organisere seg slik at man får mest mulig politikraft ut av tilførte ressurser. Noe motvilje, eller i det minste nøling, med å redusere antall politidistrikter, er et annet viktig hinder for å sikre at man får mer robuste operasjonssentraler og derved bedre beredskap. Det er nå særdeles viktig at kommisjonsrapporten kan bidra til at de overordnede rammebetingelser blir slik at de gir gode utviklingsmuligheter for norsk politi. Det er behov for godt og tydelig lederskap i politiet, men da må også lederne gis handlingsrom til å lede. Svaret på kommisjonens rapport må ikke være at den overordnede politiske ledelsen av norsk politi som er forankret i storting og regjering, blir enda mer opptatt av detaljstyring. Takk. Takk for det. Da gir jeg ordet videre til Vidar Effevik, assisterende politidirektør. Vær så god.
Tack. Som Gjørv-kommisjonen har påpekt, sviktet deler av samfunnets beredskap 22.7. Kritikken mot politiet var omfattende, og for politiets del har både kommisjonen og politiets egen evaluering pekt på flere forhold. Politiets alarmsystem fungerte ikke tilfredsstillende, og omkringliggende politidistrikt ble ikke raskt nok varslet om hendelsen i regjeringskvartalet. Terrorplanrekke ble ikke iverksatt. Manglende risikoforståelse og kriseforståelse. Nødtelefonsystemet hadde ikke tilstrekkelig kapasitet til å håndtere den enorme pågangen, og fortvilte ungdommer, foreldre, politifolk og hjelpearbeidere nådde ikke frem med viktige meldinger. Uensartet sambandsutstyr gjorde det vanskelig for våre mannskaper å nå gjennom med viktig informasjon, og lederen av aksjonen fikk ikke snakket sammen på en rask og trygg måte. Gjennomgående ser vi at mangel på ny teknologi fra sambandsutstyr til datasystem hemmet oss 22. juli 2011. Svak bemanning på operasjonssentralene vanskeliggjorde ledelsen av operasjonen. Kritikken av politiet er alvorlig, og det er viktig at vi lærer av kritikken og iverksetter nødvendige tiltak for å opprettholde publikums tillit til politiet. En tillit et politikorps er helt avhengig av om det skal kunne løse sitt samfunnsoppdrag. Vi hadde godt og oppdatert planverk, men vi evnet ikke å iverksette alle elementer i planverket. Manglende gjennomføringsevne hadde alvorlige konsekvenser, og det har gjort vondt å høre om den sorg etterlatte og overlevende har opplevd, og jeg kjenner at vi langt på vei sviktet 22.7. Jeg synes imidlertid det er viktig å berømme politiets operative mannskaper for den innsats som de gjorde. Det ble utført mye godt politiarbeid den dagen, og i den etterfølgende etterforskning. Som leder i politiet over mange år har jeg selvfølgelig et ansvar for at vi sviktet på flere områder, og at vi ikke lykkes å beskytte befolkningen bedre. Kommisjonen har omtalt svak bemanning på operasjonssentralene som et kritisk punkt i politiets krisehåndtering. Operasjonssentralene er navet i politidistriktenes operasjonsledelse, særlig utenom den ordinære kontortid. Og tilstrekkelig bemanning og bemanning med nødvendig kompetanse er sentralt når det gjelder politidistriktenes operasjonsledelse. På samme måte må politimesteren ha en kompetent stab som kan virke over tid for å kunne løse større politioppdrag på en tilfredsstillende måte. Med dagens politidistriktsstruktur er dette en krevende situasjon, og de minste politidistriktene har store utfordringer med å ha en tilfredsstillende bemanning på operasjonssentralen sett i forhold til andre oppgaver politidistriktene skal løse. De mange små politidistriktene har også store utfordringer, både når det gjelder operativ robusthet og opprettholdelse av nødvendig kompetanse til løsning av alle operative oppdrag og også andre politigjøremål. Dette nødvendiggjør til min oppfatning en ny vurdering av politidistriktsstrukturen. Politidirektoratet foreslo før hendelsene 22. juli at antall politidistrikt ble redusert fra 27 til 18 eller lavere. I lys av hendelsene 22.20 gjør kommisjonsrapport og våre egne vurderinger ser vi at antall politidistrikt bør reduseres ytterligere i forhold til vårt tidligere forslag. På samme tid er det viktig at vi har en slik beredskap i hele landet, at vi kan hjelpe publikum når de virkelig trenger. Som kommisjonen har pekt på, er det også et viktig tiltak at etablere samarbeidsordninger som sikrer politiet transportkapasitet i alle deler av landet. Slik kapasitet var i liten grad tilgjengelig 22.7. På Østlandsområdet, og behovet for transportkapasitet er minst like stort for andre deler av landet for å sikre en god beredskap. Kommisjonen har også pekt på svakheter i politidirektoratets håndtering av situasjonen 22.7. Vi har tatt også denne kritikken på stort alvor og har allerede iverksatt flere tiltak for å øke direktoratets kapasitet og kompetanse innen beredskapsområdet. Øystein Mæland har, som vi akkurat har hørt, pekt på utfordringer med direktoratets rolle, og jeg er enig i hans synspunkt på dette. Jeg ønsker å benytte anledningen til å rydde av veien det inntrykk kommisjonsrapporten etterlater om at det ikke var avklart hvem som var politidirektør og som ledet politiets arbeid 22.7. I en samtale mellom Mæland og meg kort tid etter terrorangrepet ble det avklart at Mæland skulle ta ledelsen i POD, og at jeg skulle representere direktoratet i regjeringens kriseråd. Det var vel kjent for lederen av kriserådet, departementsråd Morten Ruud, all den tid det var han som varslet Mæland om eksplosjonen i regjeringskvartalet, og visste at Mæland overtok ledelsen i direktoratet.
kommissionsreferenser på detta punkt är i kommissionsrapporten uppgivet att vara Astepråd, Hans Olav Östgård och dåvarande justitieminister Storberg. Att krisrådets leder var känt med att Melan var tillbaka från ferie och hade övertagit som politidirektör hade vi ingen föranledning, varken Melan eller mig, att orientera enkeltmedlemmar av krisrådet om vem som hade rollen som politidirektör. Och då särskilt inte personer från samma departement som krisrådets leder. Försvar och politi har över lång tid haft ett gott och konstruktivt samarbete och försvar har gett politi uvärderlig stötte i förbindelse med lösning av många uppdrag, både planlagte och akuta. Det är nära kontakt med försvarets ledelse och politidirektoratet och det avhålls regelmässiga möten både med försvarschefen, chefen för fällesoperativt huvudkvarter, generalinspektören för hemvärnet och chefen för försvarsstaben. Samarbetet på operativt nivå fungerar också, efter vad vi erfarer från landets politimästare, gott. Försvaret har stora resurser, både materiell och personell, som vill vara en uvärderlig stötte till det civila samfund när det gäller uppgavelösningen, för exempel större olyckor, räddningsoperationer eller terrorhandlingar. Den nya biståndsinstruksen har förenklat procedurerna för att anmoda om bistånd så att det kan säkras raska avgörelser på politiets biståndsanmodningar. När det gäller bistånd från försvaret under händelsen 2007 må vi bara erkänna att vi borde varit raskare ute för att be om slik bistånd. Vi borde för exempel raskare ha erkänt behovet för vakthåll vid flera objekt i Oslo och bett om bistånd till slikt vakthåll. Vi i politiet har lagt Gjørv-kommissionsrapport till grund för utvecklings- och ändringsarbete i etaten och vi har startat ett omfattande ändringsprogram som på en strukturerad måte ska säkra uppföljning och kommissionskritik. Många av tiltaken är enkla, lite resurskrävande och kan iverksättas raskt. Andra är tiltak av mer långsiktig art och vill kräva resurser. Vi är emellertid bevisste på att samtidigt som vi har stärkare uppmärksamhet rättet mot politiets beredskapsarbete och brukar resurser på att bedre politiets kapacitet på detta område måste vi säkra att det inte i för stor grad går ut över andra viktiga politiuppgifter. Detta är en krävande utfordring och det vill kräva mycket uppmärksamhet och klokskap att finna en balansgång mellan uppgradering av beredskapsarbete och andra uppgifter politiet ska lösa. Tack. Tack för det. Då startar kommitténs utspörring och det är saksordförare Geir Jørgen Bekkevold som har in till 10 minuter först. Varsågod Bekkevold. Tack för det, leder. Tack för redogörelserna. Allra först till detta med objektsäkring, för att det kom ju då anmodning om bistånd väldigt sent och man mente alltså att det hållt med att iverksätta objektsäkring först dagen efter klockan 06:00. Vad är det som ligger till grund för den värderingen och vem tog den beslutningen? Värderingen av behov för bistånd till objektsäkring ligger då hos politimästaren i Oslo och det var Oslo politidistrikt som värderade behovet och till vilket tidspunkt de önsket att få slik bistånd. Du var inne i redogjørelsen, Melland, på dette med at lederne må få handlingsrom til å kunne lede. Vi var også litt innom det i forrige sekvens med Killengren, og hvor vi var innom dette her med Justisdepartementets detaljstyring, som kan gå utover politidirektørens mulighet til å kunne gjøre egne vurderinger og prioriteringer. Da du startet som politidirektør, ble dette også ditt inntrykk at politidirektoratet ble veldig detaljstyrt? Ja, det var det. Og det var også et tema i ansettelsesprosessen, i kontakten med Justisdepartementet. Tatt opp fra min side et ønske om en prosess som bedre kunne avklare ansvarsforhold og roller mellom departement og direktorat. Jeg var jo vel kjent med at dette var et tema som lå der, og som var, altså hvor det var behov for å gjøre noen avklaringer. Det var også en forståelse i departementet om dette. Og så kom 22. juli og endret egentlig på alle prioriteringer, fordi da var det naturligvis det som ting dreide seg om. Men etter hvert på, når jeg bare tenker meg om, etter hvert
jeg vil si, fra sommeren i år, så ble dette igjen tatt opp i en dialog mellom oss og departementet med ønske om at vi skulle få til noe. Blant annet så skal det på plass en ny instruks for politidirektoratet. Det har vært en veldig langtekkelig prosess, vil jeg nok si. Men i nettopp det instruksarbeidet så er det jo meningen at man skal få til en bedre avklaring av roller og ansvar, uten at det løser alle de problemene som jeg her har påpekt. Takk for det. Politiets eget planverk for terrorberedskap, det ble jo aldri iverksatt. POD har jo utarbeidet et eget planverk for politietaten til bruk i terrorhendelser. Planene ble sist revidert i januar 2011, hvis jeg husker det riktig. Du sier i din forklaring, Mæland, at du kan ikke si om Refvik også tenkte at hendelsen, altså 22. juli, kunne være et terroranslag, slik du selv hadde tenkt. Var det ingen i staben som opplyste deg om denne terrorplanverket? Nei, det var det ikke. Altså, det ble iverksatt tiltak som hører inn under terrorplanverket, enkelttiltak. Men selve planverket som sådan og aktivering av det ble ikke tematisert fra stabens side når vi satt sammen 22. juli. Hva er årsaken til at det ikke ble snakket om? Dette vet jeg ikke tilstrekkelig. Det er en svakhet naturligvis at man har et planverk som da ikke blir tatt fram. Og selv om altså enkeltelementer ble iverksatt, så ble det ikke tematisert et spørsmål om hvorvidt man skulle aktivere hele planverket. Dette er jo et planverk som da blir revidert så sent som i januar 2011. Hva er din vurdering av hvorfor dette ikke ble iverksatt, Refik? Nei, jeg har ikke noen annen vurdering enn det Mæland har. Planverket er vel kjent. Vi sendte ut politiets beredskapsplanverk 1. juli i fjor, altså bare noen uker før 22. juli, slik at jeg har ikke noen annen forklaring på det enn det Mæland har. Men Mæland, han tenkte jo at dette kan være terror. Altså, var du inne på den samme tanken? Var du på samme linje som politidirektøren? Etter hvert så var jeg det. Når jeg fikk telefonen om dette, jeg var jo på T-banen sannsynligvis når dette skjedde, for jeg hørte jo ikke smellet. Og da fikk jeg da en informasjon om at det kunne vært en eksplosjon i VG-bygget. Det var for øvrig den samme informasjonen som departementsråd Ruud fikk. Jeg tenkte da ikke på en terrorhandling der og da. Så det kom jo først til meg noe senere. I ettertid så har jeg jo tatt selvkritikk på at jeg burde ha vært i direktoratet, og kanskje at vi har vært representert med en annen i regjeringens kriseråd. For jeg har i mange sammenhenger vært involvert i episoder hvor dette terrorplanverket har vært fremme, og vi har også brukt det ved en rekke anledninger på 90-tallet, og også i dette tiåret. Slik at jeg kjente planverket godt, og ville nok forhåpentligvis ha tatt det frem og vurdert det hvis det hadde vært i direktoratet. Mæland, du sier også i din forklaring at du hadde ikke så mye peiling på hva som skulle foregå i stabsrommet. Og det var spesielt å komme ned dit uten å vite hva som egentlig skulle foregå. Altså, hva slags rolle tok du 22. juli? Du ser på deg som en del av den operative ledelsen som var involvert etter 22. juli. Men hvor operativ var du egentlig? Altså, den operative ledelsen ligger jo i det eller de politidistriktene som har det direkte operative ansvaret. Politidirektoratets rolle er jo å støtte og koordinere. Og det gjorde vi i høyeste grad, men bare til, altså det er riktig den formuleringen, jeg vedkjenner meg den formuleringen, den er ikke spesielt parlamentarisk, men det var jo en sannhet at dette skjedde. Jeg hadde vært to uker på jobb i slutten av juni, og så reist på ferie. Brukt de ukene til å orientere meg om forskjellige ting i direktoratet, blant annet det nye PBS-systemet, som da var helt ferskt.
men at det altså de spesifikke planverkene hadde ikke jeg ennå hatt mulighet til å sette meg inn i, og det heller ikke fått mulighet til å drive stabstrening. Men bare sånn, hva slags rolle inntok du i staben? Jeg inntok den rollen som jeg mener jeg skulle ha, nemlig som leder for politidirektoratet. Og i staben så satt jo da de ulike stabsfunksjonene representert. De hadde definerte oppgaver. Det var folk med ulik grad av erfaring og trening på dette. Men totalt sett så mener jeg jo at staben var godt kvalifisert til å fylle sin oppgave. Min rolle bestod jo da blant annet i å gi nødvendige avklaringer på forskjellige spørsmål som kom opp i løpet av kvelden. Refik, tok du noe initiativ til å informere Mæland om hva som skulle foregå i stabsrommet, altså tok du en ledende rolle i forhold til å gi han den informasjonen som han helt nødvendigvis måtte ha? Da jeg kom til direktoratet som rundt 4, så ble jeg da umiddelbart tatt med til regjeringens kriseråd. Der ventet Justisdepartementets informasjonsleder, slik at jeg var innom bare noen få minutter før vi dro videre til regjeringens kriseråd, slik at jeg var i direktoratet kun noen få minutter før jeg dro videre. Og ble da opptatt med arbeid i regjeringens kriseråd, til jeg kom tilbake derfra i litt etter midnatt samme dag. Min tid er ferdig å renne ut, men jeg har bare et spørsmål til slutt, og det handler om helikoptertjenesten, fordi at det fremgår i rapporten at også POD var godt kjent med problemene knyttet til manglende helikopterberedskap for politiet. Hva blir gjort fra POD sin side med tanke på det? Vi var kjent med den operative kapasiteten til helikopteret, og det var også kjent da for departementet at man hadde bare ett helikopter, og med de begrensninger som er ved å ha ett helikopter på bakken. Slik at vi var kjent med at det var begrensninger i hvilken... Vi er kjent med at det var begrensninger, men hva gjorde POD direkte? Politidirektoratet grep ikke inn i forhold til den operative ledelsen som lå i Oslo på tidligere sikt av helikopter. Takk for det. Da er det Arbeiderpartiet og Jette Christensen som har inntil 5 minutter. Hun deler eventuelt sin tid med Kolberg. Vær så god, Christensen. Takk for det. Mæland, rapporten fra 22. juli-kommisjonen, som alle kjenner veldig godt, slår jo fast at politiets utfordringer handler om ledelse, kultur og holdninger mer enn ressurser. Er du enig i det? Altså, det er helt naturlig at man når man sitter med de erfaringene som man nå gjør etter 22. juli, fokuserer akkurat på de områdene. Jeg vil si at ledelsesutfordringene er de kanskje aller viktigste. Det meste henger sammen med ledelse. Dette har jeg vært opptatt av fra dag 1 som politidirektør, å jobbe med å styrke den totale ledelsen av politiet og få bedre ledere gjennom hele systemet. Jeg kan godt si noe mer om det hvis det er ønskelig, men det er en veldig viktig forutsetning, også for at vi skal kunne bruke ressursene på riktigst og best mulig måte. Anså du den ryddejobben, det her er jo noe som utvikler seg over lang tid, anså du den ryddejobben som en del av de viktigste du skulle gjøre, og en del av bakgrunnen for hvorfor det var du som ble ansatt til den stillingen? Jeg har aldri fått definert mitt oppdrag som en ryddejobb, men det var et uttalt ønske fra Justisdepartementet om, som jo ble for så vidt reflektert i den utlysningsteksten i fjor, at man gjerne så en ny politidirektør som kom inn med en annen erfaring enn internt fra etaten. Nettopp for å kunne se noen av de felles utfordringene. Jeg selv kom fra helsevesenet. Det er faktisk mange felles problemstillinger og utfordringer på ledelsessiden mellom politi og helsevesen.
Da tar jeg over her, og det er til Refik. Først vil jeg si Refik at jeg takker oppriktig for din innledning her. Det kom fra en politimann som vi har veldig respekt for, og som hadde de nødvendige innrømmelser. Og det vil jeg si var en befrielse å høre på. Mitt første spørsmål til deg er det som også ble et sentralt tema da din tidligere sjef satt her i stad. Og jeg spør også deg i den rollen du har hatt om har ikke politidirektoratet et selvstendig ansvar for å oppfylle regjeringen og Stortingets viktigste prioriteringer, spesielt når det gjelder bemanning? Selvfølgelig har direktoratet et selvstendig ansvar for å oppfylle de forpliktelser som ligger i Stortinget og regjeringen sine vedtak. Det skulle bare mangle, og det er jo sånn vårt system er innrettet. Men det er jo klart, det er noen begrensninger i hva et direktorat kan iverksette i forhold til de signaler og pålegg som man får fra Justitsdepartementet i en styringsdialog eller i samtale med et politisk ledelse. Og det har vært en av utfordringene i direktoratet, at i samtale med enten det er politiavdelingen eller politisk ledelse, så har man ikke fritt spillerom til å gjøre de prioriteringene som man selv av og til kunne ønske. Og det har jo vært et spørsmål rundt dette med IKT-satsing, som har vært et tema, ikke bare i forhold til Storberget som justisminister, men også til Lørum ansatt som justisminister, at dette var man ikke villig til å bruke ressurser på i forhold til andre svært viktige oppgaver som man hadde innenfor politiet, blant annet dette med økt bemanning. Denne styringsdialogen som du refererer til her, Refik, etter din oppfatning fra din posisjon, har den gått ut over beredskapsarbeidet i direktoratet? Det er veldig vanskelig å si det. Beredskapsarbeidet i politiet, slik jeg kjenner det over 40 år, har dette vært endret seg over tid. Man hadde på 70-tallet en betydelig oppmerksomhet på beredskapsområdet på grunn av hendelser i Europa. Det var flykapringer og andre hendelser som gjorde at dette var veldig langt fremme, både i politiet og andre deler av samfunnet. Man fikk opprettelse av beredskapstroppen på det tidspunkt. Så fikk man Nordsjøen med oljeinstallasjoner. Man så at politiet ikke hadde den nødvendige kapasitet, og fikk da Forsvarets spesialkommando som ble opprettet operativt i 84. På 90-tallet hadde vi flere flykapringer som gjorde at dette med beredskap og terrortenkning var fremme mye sterkere for politiet, både ledelse og de ansatte, enn det har vært det siste tiåret, hvor vi har vært forskånet for den type hendelser. Og det har nok hatt noe betydning for hvor høy beredskap vi har hatt på dette området. Takk for det. Da er tiden ute, og det er Fremskrittspartiets tur til å stille spørsmål, så møteledelsen går over til Lundteigen. Takk, komiteleder. Da gir vi ordet til Fremskrittspartiets representant. Vær så god. Takk for det. Jeg har veldig dårlig tid, så jeg håper dere svarer veldig kort og konkret på spørsmålene. Jeg må litt tilbake til det saksordfører var inne på. Refik, du har lang erfaring, kan planverket ut og inn. Du har vært med på flere hendelser hvor kriseplanverket er satt i verk. Sjefen din hadde vært på jobb 2 uker. Jeg klarer ikke å skjønne hvorfor ikke du nevnte kriseplanverket til sjefen din. Klarer du å skjønne det i ettertid? Nei, ettertid så burde man ha sett at dette burde jeg ha hatt en samtale med Melanom i løpet av tidligere. For dette er en sentral ledelsesoppgave, er det ikke det? Jo da, og i verksett planverket er en sentral ledelsesoppgave i en sånn situasjon. Mener du at sjefen din kunne forventet at du ga ham beskjed om dette? Ettertid så burde jeg kunne ha snakket med Stan Melanom om dette. Du nevnte så vidt at det er POD som var ansvarlig, nei, OPD som var ansvarlig for å be om bistand fra Forsvaret. Samtidig så har POD et koordineringsinformasjons- og oversynsansvar overfor det distriktet som har den operative ledelsen. Var det noen, etter det du vet, eller Mæland vet, som overfor Oslo-politiet sa at de burde vurdere å få håndhøvelsesbistand fra Forsvaret? Refvik først. Jeg er ikke kjent med det. Som sagt, jeg var i kriserådet. Er Mæland kjent med det? Nei, ikke kjent med det. Så ingen fra POD tok det overordnede eller rådgivningsansvaret når det gjaldt bistand fra Forsvaret. Så litt om arbeidsfordelingen mellom dere. Mæland, du skriver, eller sier til Gjørv-kommisjonen at du hadde ikke peiling på hva som skulle skje i stab. Det hadde Refvik. Hvem var det som tok avgjørelsen om at Refvik skulle være i regjeringens kriseråd?
Jeg ble innkalt til kriseråd i den forbindelse at når jeg... Men du ble innkalt som da politidirektør eller assisterende politidirektør? Det var nok på det tidspunkt så var det jeg som var politidirektør, for Øystein Mæland var ikke... Så det var du som tok beslutningen om at du skulle være i regjeringens kriseråd og ikke i POD? Som jeg sa innledningsvis, så når jeg kom på jobb, så sto lederen av Justitsdepartementet... Ja, men jeg vil bare ha uttalt på hvem som ansvarer. ...og sa at jeg skulle være med til regjeringens kriseråd. Samtidig så snakket jeg med Øystein Mæland, og han kom inn og overtok ledelsen av POD. Og så han bekreftet da at du skulle representere POD i regjeringskriseråd? Øystein Mæland? Ja. Det diskuterte ikke vi. Det diskuterte ikke dere, så den avgjørelsen var tatt uten at politidirektøren egentlig var involvert i det? Det korrekt, Øystein Mæland kom inn etterpå. Var det en klok fordeling av arbeidsoppgaver etter din oppfatning? Som jeg sa innledningsvis, i ettertid så ser jeg at jeg nok kunne ha brukt min kapasitet og kunnskap bedre om jeg har vært i direktoratet og hjulpet med, til med ledelsesarbeidet der. Vurderte du, Mæland, noen gang å bytte plass med Refvik? Altså at du reiste i regjeringskriseråd i stedet for han, sånn at han som hadde peiling på stabsfunksjoner og ledelse av det etter kriseplanene kunne ta over den jobben? Nei, jeg gjorde ikke det, og jeg vil altså understreke da at vi hadde en fungerende stab i POD som med kvalifiserte mennesker som håndterte en lang rekke spørsmål i løpet av den kvelden, og vi hadde... Men det er vel en grunn til at den har kriseplanverk, det er jo fordi at det skal virke i de områdene, og staben ga jo ikke beskjed engang om at de hadde et sånt kriseplanverk. Det er helt det er riktig, men det var vi ikke da klar over på det tidspunktet. Refvik var klar over det. Så noen i ledelsen var klar over det. Problemet var at dere kommuniserte for dårlig til å få dette satt i verk. Det er jo et ledelsesproblem. Og det er derfor jeg synes det er viktig å plassere ansvar, det er på en måte jobben vår her. Jeg vil gå over til et helt annet tema, og det gjelder, og spørsmålet er til Mæland. Det ble jo en veldig spesiell avslutning på arbeidsforholdet ditt, og jeg stiller de spørsmålene fordi jeg mener det handler om ledelse og ledelseskultur i Justisdepartementet. Og så får du selv velge i hvilken grad du vil svare på det, men jeg synes det er høyst relevant, for du fikk en telefon, så vidt jeg har forstått på forklaringen til Gjørv-kommisjonen, så fikk du en telefon fra departementsråden som på oppdrag fra en inhabil statsråd ba deg avklare din situasjon etter at statsråden hadde erklært seg inhabil i forhold til tjenesteforhold overfor deg. Hvem oppfattet du som din sjef etter den samtalen? Så hadde du noen å forholde deg til som overordnet, for å stille spørsmålet litt annerledes? Nei, altså jeg oppfattet at min sjef da, altså jeg oppfattet beskjeden helt utvetydig slik at min sjef hadde erklært seg inhabil til å vurdere mitt tjenesteforhold, uten at det ble nærmere utdypet. Det var også for meg på det tidspunktet ikke tidligere på noen måte varslet at det var et tema som skulle vurderes. Og jeg tenkte vel ikke veldig mye gjennom akkurat hvem som var min sjef der og da. Du fikk ikke noe beskjed om at du kunne forholde deg til fungerende statsminister i den aktuelle situasjonen, eller at du kunne kommunisere med noen? Det ble nevnt at man vurderte, sånn som jeg nå husker det, at man vurderte at da fungerende statsminister Bård Vegar Solhjell skulle spille en rolle opp i dette. Men det ble ikke noe nærmere forklart på hvilken måte det eventuelt skulle skje. Da er tiden ute, og vi takker for spørsmål og svar, og går tilbake til komiteleder, vær så god. Takk for det. Da er det Høyre og Per-Kristian Foss som har inntil 5 minutter, vær så god. I ettertid vurdert, synes du mandatet til Sønderland-kommisjonen var greit? Som nevnt så var mandatet i tråd med det som ligger i politiets beredskapssystem når det gjelder hvilke temaer som skal belyses. Jeg stod ikke fritt til å forme et mandat uavhengig av det. Jo, men... Dette er en type begivenhet som kanskje ikke følger planverk helt på dette området. Jeg bare lyst til å understreke at da Sønderland-gruppen ble nedsatt, så var Gjørv-kommisjonen allerede kjent. Det ville vært en helt umulig operasjon fra politiets side å legge opp til et løp som på en måte skulle konkurrere med Gjørv-kommisjonen. Kan jeg tolke det svaret som et ja? Som et ja? Ja, om du er fornøyd med mandatet i ettertid? Jeg har sagt i ettertid at jeg ser svakheter ved mandatet, og jeg mener at de erfaringene som man har gjort seg gjennom Sønderland-prosessen bør gi grunnlag for en diskusjon om hvordan man i fremtiden rigger den type evalueringer. Ja, kort tid, så du må svare relativt konkret. Kunne du ha fastsatt et annet mandat? Ja. Takk.
Da du tiltrådte jobben, så tok du relativt rask ut permisjon. Vurderte du på noe tidspunkt å la være å gjøre det, hensyn tatt til de spesielle begivenheter og det fokus som vel var på politiet allerede da? Altså, jeg tok ut permisjon 17. oktober. Da var evalueringsprosessen prosessen ned, for dette foregikk jo i alle berørte særorganer og politidistrikter i tillegg til den sentrale evalueringen. De var i gang satt. Det var lagt et løp for dette fram mot mars det påfølgende år. Jeg fulgte dette på avstand. Det var også sånn at evalueringene skulle skje på en armlengdes avstand fra ledelsen. Og jeg kom tilbake fra permisjon da evalueringsrapporten ble fremlagt, og var tilbake kort tid etter det. Så du vurderte aldri altså dette? Svaret er nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Hvor lang tid brukte du på å sette deg inn i rapporten? Før pressekonferansen? Den forelå på mitt bord cirka anslagsvis en uke i forkant. Ok. Synes du i ettertid at du fikk presentert rapporten på en fornuftig måte? Tenker du på måten den ble presentert på, eller selve innholdet? Presskonferansen. Det jeg presenterte, eller det Sønderland presenterte? Det du presenterte. Ja, jeg mener at det jeg presenterte, altså det, jeg presenterte jo ikke rapporten, jeg trakk konklusjoner på grunnlag av rapporten. Mm. Hva synes du om rapportens del der de vurderte om fremmøtestedet skulle være Storøya eller Utøyas kall det havneområde da? Mm. Det er flere av kommisjonen eller av evalueringsutvalgets konklusjoner som det kan stilles spørsmålstegn ved. Studerte du denne del av konklusjonene nøye? Det er bare viktig å gjøre oppmerksom på at dette var en evaluering som ble levert på bakgrunn av et mandat uten innblanding i evalueringsprosessen. Ja, men du måtte lese konklusjonen. Og jeg leser konklusjonen, og det var jo slik at det på det tidspunktet var krevende å komme opp med et alternativt faktagrunnlag for å gjøre alternative vurderinger. Er du selv lokalkjent på området rundt Utøya? Noe, ja. Visste du hvor langt Storøya lå fra Utøya? Ja da. Hva var da din vurdering av rapportens konklusjon? Jeg vil ikke gå inn i de detaljene, men bare si at jeg gjerne skulle sett at evalueringsrapporten hadde vært mer åpen på flere av sine konklusjoner. Mm. Men detalj er det kanskje ikke riktig uttrykk på fremmøtet stedet, fordi at tiden det tok å komme til Utøya for det første politi var avgjørende for utfallet av antall overlevende. Jo, men igjen, i ettertid så er jo alt dette blitt veldig mye klarere. Og det er derfor jeg sier at jeg synes det er vanskelig å gå inn i den type... Men var ikke du bedre egentlig stilt til å vurdere akkurat den konklusjonen enn selv Sønderland? Fordi du var lokalkjent i området, kanskje vært på Utøya også? I din ungdom i hvert fall? Husk at det også lå til grunn en evalueringsrapport fra Nordre Buskerud politidistrikt. I den evalueringsrapporten så er det jo tatt opp og diskutert ulike alternative man har vurdert ulike handlingsalternativer, blant annet knyttet til dette med oppmøtested, slik at det var jo kjent at det var en diskusjon omkring disse spørsmålene. Ja, da er tiden godt og vel ute, og det er Sosialistisk Venstreparti og Hallgeir Langeland som har inntil 5 minutter. Vær så god. Takk for det, leder. Dere beskriver, og det gjorde Killengren, et system som på en måte kanskje preges av mistillit i og med at den stadig vekk skal detaljstyres. Kan dere utdype dette? Rafik først. Jeg vet ikke om jeg vil bruke ordet mistillit. Det som har vært en utfordring, det er jo at i en budsjettproposisjon så legges det ned ganske mange politiske føringer som da er nedfelt i et tildelingsbrev til politidirektoratet.
Og det klart, når mengden av ønsker blir gjort om til krav, tiltak og mål, så er dette ganske problematisk når man skal styre en stor etat som politiet. Og det er en gang slik at hvis man skal prioritere, så kan man ikke ha et stort antall områder eller mål som skal prioriteres, for det er ikke prioritering lenger. Slik at det er å få et tildelingsbrev med rammer og et antall mål som kan operasjonaliseres i forhold til hva politiet trenger for å løse sin oppdrag, det er ganske krevende. Da har vi hatt mye dialog mellom Justitsdepartementet og oss for å finne et nivå som er akseptabelt. Dette har vært vanskelig, som tidligere redegjort for, og vi har et håp om at vi har en god dialog med departementet, i hvert fall disse dager, å få til et system som blir bedre, og sittende justitsminister har vært veldig tydelig på at hun ønsker å ha et lavere antall krav til politiet som det skal rapporteres på, og som vi skal måles på. Mæland? Ja, jeg kjenner meg heller ikke igjen i begrepet mistillit, men som jeg nevnte allerede, jeg opplevde at det var en gjensidig forståelse både i departementet og i direktoratet for at vi gradvis må komme over i en annen form for relasjon mellom øverste styringsnivå, utøvende styringsnivå og det som er da politidirektoratet. Og det går på akkurat dette Rettvik sier, hvor mange mål er det man skal forholde seg til, og på hvilken måte skal man følges opp. Og jeg tror når vi, flere av oss, tar opp dette, så er det ikke utifra en manglende forståelse for at politiet må styres, men det går altså på hvilken måte denne styringen har vært utøvd på, og hvilke konsekvenser det får. Og konsekvensen det fikk var altså at den hadde for låg fokus på beredskap? Det var jo en konsekvens nettopp fordi at det ikke var egne styringsmål knyttet til det området. Det er også vanskeligere å finne gode styringsmål på et slikt område, og dermed så blir effekten, når man har en lang rekke andre ting som skal prioriteres, at dette da blir for lavt prioritert. Begge to snakker om en utviklingsendrings- og utviklingsplan. Og jeg hører at det dere sier, der ligger det en sentralisering, altså færre politidistrikt som en løsning. Det var ikke noe av det vi så her på ute i forhold til et lokalt politidistrikt, at de var mer operative for de hadde lokal kunnskap? Ja, jeg tror det er vel veldig viktig å understreke at politidistriktenes størrelse, det har aldri vært ment å skulle gå på bekostning av politiets lokale forankring og tilstedeværelse og kunnskap i forhold til hendelsene 22. juli, så blir vel spørsmålet om politidistriktenes størrelse først og fremst viktig i forhold til slagkraft, operasjonssentralenes robusthet, som ble satt voldsomt under press i Nordre Buskerud den dagen, og de totale ressursene som en politimester har mulighet til å rå over. For jeg er helt enig i at nettopp dette med den lokale kunnskapen var viktig, men selv om politidistriktet skulle bli større en gang i fremtiden, så skal det fortsatt være politi både på Hønefoss og andre lokale steder i Nordre Buskerud. Hva synes dere om kritikken fra Jon Lea om at politiet er blitt byråkratisk og opptatt av statistikk og mål- og resultatstyring? Tiden er nesten over, så vi må ha et kort svar. Anna, vi er fortsatt opptatt av mål- og resultatstyring, og det vil vi være. Men det er samtidig viktig at vi evner å ta den kritikken som kommer i øvelser og læring av det innover oss, og gjøre de riktige håndgrepene slik at vi blir bedre neste gang det skjer et eller annet. Takk for det. Da er det Senterpartiet og Per-Olaf Lundteigen som har inntil 5 minutter til disposisjon. Vær så god. Øystein Mæland, du har en annen erfaring enn mange. Din erfaring er psykiater, og du har vært statssekretær for 4 Arbeiderpartistatsråder i Justisdepartementet.
Du ikke jurist, du har ingen politifaglig erfaring. Ser du det, eller så du det som et problem når du tiltrådte stillingen? Nei, altså, det jo yndet å komme tilbake til dette at jeg psykiater. Jeg tror ikke det var fordi jeg var psykiater at jeg fikk jobben som politidirektør. Det var nok heller at jeg gjennom 7 år hadde ledet en av de største virksomhetene i norsk helsevesen, og der gjennomførte omfattende endringer. Og at det var den ledelseserfaringen koblet til da den politiske erfaringen fra departementet, blant annet med politireformen i 2000, som var viktig. Jeg må ikke misforstå meg, jeg har respekt for alle fag, jeg har respekt for ditt fag i høyeste grad. Dere utgjør en viktig yrkesgruppe, men spørsmålet mitt var om det at du ikke hadde politifaglig erfaring, at du ikke hadde Refviks bakgrunn, at det var en problem, at du ble usikker når noe så forferdelig skjedde. Generelt så vil jeg si at som leder i politidirektoratet så er det helt avgjørende å vite at man har folk rundt seg som har den erfaringsbakgrunnen som man selv mangler. Og så må man bruke de lederne på en fornuftig måte slik at det samlede resultatet blir forsvarlig og bra. Og når du nevner Refvik, altså han som assisterende politidirektør, var naturligvis en viktig forutsetning for at jeg også gikk inn og følte at jeg kunne påta meg stillingen, fordi jeg kjente han fra departementet og visste at hans erfaring var helt sentral. I de første minuttene så var situasjonen kaotisk, men det ble raskt fikk tak i avgjørende informasjon, at det var en terrorist som da i første anslaget hadde utført en forferdelig bombeeksplosjon med enorme konsekvenser. Og Nordre Buskerud sa alt i fjor høst at de forholdt seg til én gjerningsmann. Mitt spørsmål er knyttet til at hvordan kan du som politidirektør da, så sent som i aktuelt 4. juni, fortsatt si at politiet trodde det var flere gjerningsmenn, og at det ikke var båter tilgjengelig for politiet på landsiden? Alt dette ble jo avvist av Gjørv-kommisjonen, basert på data som var innhentet fra politiet selv. Det var uklarhet om hvor mange gjerningsmenn det var. Bare uklarhet i Buskerud, hvor mange gjerningsmenn det var, når Buskerud har gått ut med det tidlig og sagt det var én. De som var involvert i operasjonen og skulle gjennomføre operasjonen på Utøya, jamfør beredskapstroppen, måtte uansett ta høyde for at det kunne være flere gjerningsmenn. Og den usikkerheten har vært der, mener jeg, har vært der hele tiden, og jeg mener også at det er riktig når de som er operativt ansvarlig sier at stilt overfor en sånn situasjon, så må man ta høyde for, i forhold til hvordan man setter opp styrken, at det kunne være flere enn den ene. Ok. Refvik, du tar ansvar for de feil som spørsmålene indikerer at det er gjort feil, og det setter vi veldig pris på. Du har lang tjenesteerfaring, og jeg forstår det sånn at du ønsker at den skal legge mer vekt på det politifaglige arbeidet fremover, for dermed også lære av den situasjonen som vi har kommet opp i. Du sier videre at politidirektoratet skal gi støtte til politidistriktene. For uansett hvordan vi snur og vender på dette landet, så er det like langt. Og det bor mye folk, og det bor lite folk, og du har ansvar for nærhet, som du var inne på. Og du sa at politidirektoratet hadde ansvaret for koordineringen. Politidirektoratets koordinering, den fungerte da ikke. Er ikke det som bør være det faglige hovedfokuset, gitt den geografiske realitet som vi står overfor? Jeg ikke helt enig at ikke den koordineringen fungerte, men det kunne ha vært og fungert bedre. Ganske tidlig på ettermiddagen og kvelden så hadde man kontakt med de aktuelle operative nivåer i politiet, politidistriktene og særorganene, og senest like etter midnatt den 23. så var det et samordningsmøte med alle de inkluderte partene, Oslo politidistrikt, Nordre Buskerud, Kripos og så videre. Slik at man hadde en koordineringsfunksjon, og den tok man på ettermiddagen og kvelden, så kan man da i ettertid si at den kunne ha vært raskere på i forhold til en koordinering.
Men politidirektoratets rolle, den ikke av operativ art. Det skal den heller ikke være I forhold til opprettelsesdokumentet for politidirektoratet. Da tiden ute, og det Venstre og Trine Skei-Grande som inntil 5 minutter. Vær så god. Jeg tror jeg begynner med Mæland. Du overtok en jobb og en etat. Som vil du karakterisere det som en etat der det en stort rom for kritiske røster og stor grad av kritisk syn på sin egen jobb? Jeg vil I hvert fall si at det helt klart behov for å bedre den delen av kulturen som jeg tror du sikter til. Dette var et tema som vi som sto sentralt I vårt arbeid med å etablere en ledelsesplattform hvor vi bygde veldig tydelig på verdier som medvirkning, medinnflytelse, det å forankre beslutninger, det at det skal være lov og ytre uenighet internt. Disse verdiene så jeg som helt sentrale å få inn I den ledelsesplattformen, og det var også veldig godt forankret I politisjefsgruppen. Jeg brukte for øvrig den som et utgangspunkt I min tale til de nye politistudentene I juni I år, og sa noe om hva de nå, når de kommer ut, må forvente av sine ledere. Dette et langsiktig arbeid, og jeg mener at vi I gang med det. Men hadde dere for eksempel et system når det gjaldt varslere? Om det et eget system for varslere, det jeg litt usikker på, men det jo et meget godt etablert tillitsmannsapparat I politiet. Det fungerer både I politidistriktene og også sentrale tillitsvalgte opp mot politidirektoratet. Og I de møtene som jeg hadde, så fikk jeg jo informasjon og tilbakemelding om misnøye og problemer som kunne være ute lokalt, og gjennom det også en mulighet til å følge det opp. Politidirektøren, tidligere politidirektør som var her, tidligere politidirektør som var her, sa at det var et Sønderland-utvalget sin evaluering var skilt seg fra Gjørv-kommisjonen bare på grunn av mandatet. Det en evaluering, det en vurdering du enig I? Du vel ansvarlig for Mener det du resultatet, eller? Ja, resultatet. Det, konklusjonene I evalueringen var bare annerledes fordi at mandatet var annerledes. Du var jo ansvarlig for det mandatet. Nei, jeg mener ikke det. Jeg mener at altså som jeg prøvde å si, dette to helt ulike prosesser som gjennomført. Men hva det jeg ikke skjønner, det hvordan to ulike prosesser. Jeg har sett med det dokumentet som du satt på presskonferansen og la frem. I det dokumentet så står det for eksempel dette med Sørøya, der det ramses opp fire Storøya, der det ramses opp fire kriterier som grunn til at den konklusjonen riktig. Satt du på presskonferansen og presentert. Og så kommer kommisjonen og sier at dette var basert på en misforståelse. Hvordan kan et mandat endre en sånn type konklusjon? Hvordan kultur sier det om politiet når man på en måte etterrasjonaliseres I så stor grad? Altså for det første så var ikke jeg som presenterte de konklusjonene. Det var Sønderland og hans utvalg som, Nei, det var faktisk, som presenterte. Det var faktisk Sissel Hammer som presenterte presskonferansen der du satt ved siden av som hennes sjef. Ja, men jeg tror det bare viktig å fastholde det jeg allerede har sagt om at dette en rapport fra et evalueringsutvalg, og erfaringene har jo vist oss, dette har jeg sagt på Dagsrevyen I august, at vi må ta lærdom av det vi har sett I forhold til å sikre at fremtidige evalueringer av kritiske hendelser bedre I stand til å belyse de mest kritiske områdene, fordi det de mest kritiske områdene som skal brukes til læring. Kommer til her nå. Det har lyst til å spørre Refik om forhold til dette med politiet, som jeg tror jeg har spørt Refik om under forsvaret, som jeg tror jeg har spørt Refik om sist han var på besøk her. I politiets egen evaluering står det at politiet så raskt så behovet for å be forsvaret om bistand til planlagt objektsikring. Men så sa det Refik I innledningen at politiet burde ha bedt om bistand før. Hvorfor tror du ikke det ble gjort? Det vanskelig for meg å svare på.
hvorfor man ikke gjorde det. Det kan jo tenkes at man gjorde noen vurderinger som tilsa at man utsatte den anmodningsbegjæringen. Vil du utelukke at det hadde noe med holdninger I politiet å si? Jeg utelukker ingenting, men slik jeg kjenner politiet og slik jeg kjenner samarbeid med forsvaret, så har jeg vanskelig for å tro at at politiet ikke ber om bistand til objektvakthold, for der det jo så innarbeidede rutiner mellom oss og forsvaret, og at forsvaret en viktig bidragsyte på akkurat dette området. Så det tydelig. Takk for det. Da tiden ute, og partienes tilmålt spørretid over, og vi har satt av 10 minutter til oppsummerende spørsmål. Hvis Grande slår av mikrofonen, så blir det lettere. Jeg vil presisere behovet for korte spørsmål og korte svar, og da det først Bekkevold, deretter Kolberg. Takk, leder. Jeg har et spørsmål, og det mulig det Mæland som må svare på det, men hva årsaken til at innføring av skjerpede grensekontroll ble sendt ut så sent som 18.06, fredag 22. juli? Dette var noe podbestemte klokken 17.34, og hvorfor ble ikke nabolandene varslet om terrorhandlingen 22. juli? Mæland? Dette jo, inngår jo I den listen over områder som viser svikt. Og jeg vet ikke om det så veldig mye mer å si om det, enn at dette ikke fungerte så raskt og så bra som det burde fungert. Kolberg, der jeg tenkte meg selv. Til både Mæland og Refik. Kommisjonen sier jo som en av sine hovedkonklusjoner at det var ressursene som ikke fant hverandre som problemet. Og I vår sammenheng, slik vi nå snakker om det, ikke det politidirektoratets ansvar at så ikke var tilfellet? Mæland? Ja, jeg leser jo denne helt avgjørende påpekning av at ressursene ikke fant hverandre. Inn I beskrivelsen av de store kommunikasjonsproblemene som ble så særdeles kritiske den dagen. At det var politiressurser til stede, men at man ikke var I stand til å kommunisere på et felles samband. Og at man blant annet av den grunn ikke fikk den slagkraft ut av operasjonen som var forutsatt. Men, Over til oppfølging? Ja, til oppfølging. Fordi, men jeg spør igjen, ikke det direktoratets ansvar at dette var tilfellet? Mæland? Ja, altså direktoratet har jo sin andel eller sin del av ansvaret I det I forhold til nødnettstematikken som komiteen jo har vært innom I flere sammenhenger. Men det var jo det manglende nødnettet, altså det manglende nye nødnettet I Nordre Buskerud som var med på å gjøre at man ikke kunne kommunisere slik som man hadde kunnet hvis det hadde vært tilfelle. Da har jeg tegnet meg selv deretter Foss. Jeg har to korte konkrete spørsmål. Du fokuserer på at mangel på nødnett I Nordre Buskerud gjorde at de ikke kunne kommunisere, men det ikke riktig at beredskapstroppen har både det gamle og det nye nettet, slik at det hadde vært mulig å kommunisere I hvert fall når de var nærmere hverandre på det gamle nettet? Det det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet at POD godkjente bruk av eller mobilisering av politireserven. Oslo politidistrikt valgte å ikke benytte seg av den. Hvorfor valgte dere å godkjenne bruk av politireserven, og hvordan reagerte du når Oslo politi ikke ville benytte seg av den? Det første spørsmålet skal når komiteen søke et mer presist svar på senere I dag, når Delta-sjefen selv skal inn her. Men jeg har forstått det slik at det var problemer også med å få det gamle nettet til å fungere. Det kan ha vært overbelastning, det kan ha vært andre forhold som har gjort seg gjeldende, et sårbart system. Når det gjelder politireserven, det riktig, jeg autoriserte innkalling eller mobilisering av politireserven. Det var jo fordi at vi anså at det kunne bli nødvendig å bruke I den situasjonen vi stod oppi. Når Oslo kom til at de ikke ønsket å gjøre det, og hadde en begrunnelse for det, så aksepterte jeg det uten å gå videre på den saken. Da hadde vi også kommet lengre I forløpet av hendelsene.
Men det ble altså autorisert for å gi mulighet til den ekstra ressursen som kunne ligge i den. Foss, vær så god. Jeg tatt i betraktning den uklarhet som var om det faktisk var flere gjerningsmenn, og om det var flere grupper på gang. Hvorfor var ikke da det du, Mæland, mer påpasselig når du ledet operasjonen med å passe på at objektsikringen skjedde tidlig? For det var jo allerede tidlig i fasen, fikk vi forklart fra politiet som var på stedet, uklarhet om hvorvidt det var flere grupper som befant seg, altså ikke, noe, ikke om Utøya, men om Oslo, flere grupper som befant seg der, om det var flere bomber ute og gikk. Hvorfor bare det ga dere beskjed om at objektsikringen var overlatt til Oslo politidistrikt, og uten å gjøre noe mer oppfølging på det? Mæland? Ja, altså vi la fra politidirektoratets side til grunn den vurderingen som Oslo politidistrikt gjorde der og da. Men Oslo har jo også i ettertid tatt selvkritikk på at man ikke raskere ba om håndhevelsesbistand fra Forsvaret for raskere å kunne etablere kritisk objektsikring. Dette var jo igjen, ikke sant, en kveld hvor det var særdeles mange oppgaver som politiet skulle håndtere og løse, og den vurderingen som da Oslo gjorde, den ble akseptert, men det er jo kritikkverdig at man ikke gjorde dette tidligere. Bare en kort oppfølging. Fikk dere vite på hvilket tidspunkt Oslo politidistrikt hadde tenkt å be om håndhevelsesbistand? Altså, all forespørsel om håndhevelsesbistand gikk jo via politidirektoratet. Ja. Slik at alle de begjæringene eller bistandsanmodningene ble underskrevet av meg på vei til Justisdepartementet. Ja, Langeland, vær så god. Deretter Lundteigen. Langeland. Litt tilbake med dette med detaljstyring, mistillit, og det at en på en måte, på grunn av det, da, kan det høres ut som ikke drev med terrorberedskapstrening eller øving. Er ikke det en måte å fraskrive seg ansvaret for at en faktisk burde, som leder, holdt den fanen høyt? Refik. Beredskapsarbeid i politiet har alltid vært sentralt, og det som jeg, slik jeg ser det, så har jo på en måte vi hatt lengst fremme, i hvert fall i mange politidistrikt, utfordringen med redningsoperasjoner, ulykker og den type ting. Det er det som har vederfarer oss regelmessig, og derfor så har vi alltid hatt det ganske tett på oss, og de fleste politidistriktene har jobbet med dette, de har hatt øvelser, og de har hatt trening for å håndtere det. Så jeg er ikke så sikker på om at den målstyringssystemet vi har hatt, det er den eneste årsaken til at beredskapsområdet ikke har vært langt nok fremme. Vi har også vurdert, så lenge jeg kan huske, hvor mye trening man skal ha, hvor mye tid man skal bruke på forberedelser i forhold til beredskapssituasjonen. Og nesten alltid så har dilemmaene vært, jo mer vi trener, jo mindre oppgaveløsning blir det i forhold til andre politioppgaver. Og bruker man 20 timer ekstra for å trene de operative mannskapene, så er det 100 000 timer minimum som forsvinner ut til trening og øvelse, som da blir mindre til andre oppgaver som politiet skal løse. Så dette er vanskelige dilemmaer, og man kan godt tenke seg ettertid at man kunne ha gjort ting annerledes, men det har vel vurdert regelmessig så lenge jeg har vært i denne etaten. Lundteigen, der til Kristensen. Lundteigen. Til Refvik, du sa noe sånn som at det var en manglende risiko- og kriseforståelse i den innledende fase av denne situasjonen. Det var jo utrolig mange sentrale mennesker som personlig ble direkte berørt. Hva mente du egentlig med det der? Altså for meg så står det der som helt absurd at det ikke var en klar risiko- og kriseforståelse når en sånn hendelse skjer, og at alle da reagerer nærmest på instinkt, annerledes enn det som en del gjorde. Refvik? Det er også problematisk og på en enkel måte å forklare hvorfor man ikke i alt og ett
håndterte de utfordringene som var den dagen. Man må huske på at det var ganske kaotisk, i hvert fall opplevde jeg det slik på de stedene hvor jeg var, at det var mange ting som skjedde samtidig, det var mye informasjon som kom inn, og det var ikke alltid lett å sortere dette ut til riktig tid. Du hører på NRK Alltid Nyheter. Det blir straks pause i 22. juli-høringen på Stortinget. Derfor tar vi nå inn P2 og nyhetslunch. Klokka 13.10 skal vi tilbake til høringen. Det pågår fortsatt forhandlinger mellom SAS-ledelsen og den danske kabinforeningen. Alle de andre fagforeningene har skrevet under på spareavtaler. Tusenvis av israelske soldater samt stridsvogner har tatt oppstilling ved grensa til Gaza. Og det er brudd i budsjettforhandlingene i Oslo bystyre. Velkommen til en nyhetslunch med Kari Ørstavik i studio. Klokka er 12.30. Og vi begynner med SAS og forhandlingene som pågår der. Vi skal til København. Der er du, Tore Tollersrud. Og er det nå noen løsning i sikte mellom SAS-ledelsen og denne siste fagforeningen, den danske kabinforeningen? Nei, det har jo nå gått over 4 timer siden den norske kabinforeningen undertegnet en avtale, og fortsatt er ikke den danske kabinforeningen på plass. Det siste som har skjedd her er at 3 styretopper i SAS ankom forhandlingslokalene, altså styreleder danske Fritz Schur, norske postensjefen Dag Meidel og Jakob Wallenberg, svensken som representerer de største private eierne i SAS. Det er grunn til å tro at de kom hit for å legge et ekstra press på den danske kabinforeningen for å få de på plass her nå. Fordi dette begynner å trekke ut virkelig i langdrag. Har danskene egentlig noe valg når alle andre foreninger har godtatt spareavtale? Nei, det er et godt spørsmål. Det vi forstår er at uenighetene går på arbeidsdagen eller arbeidsukas lengde. At de danske kabinforeningene ikke uten videre vil godta de kravene som SAS har stilt der. Den danske kabinforeningen er jo sånn sett også godt kjent for å være kanskje en av de mer steile, litt militante fagforeningene i SAS-systemet, så det er ikke noen veldig stor overraskelse at det er nettopp den foreningen som nå forhandler på overtid. Hvis den danske kabinforeningen ikke godtar, kan de da velte SAS? Ja, det er jo det SAS-konsernsjef Richard Gustafsson kom ut og snakket til pressen tidligere i formiddag. Han sa at alt må være på plass for at dette skal være en avtale. Så det er ikke en løsning for SAS dersom 7 av 8 fagforeninger undertegner. Absolutt alle foreninger må stille seg bak dette. Jeg har sagt også nettopp med lederen i en av de norske pilotforeningene, Jan Levi Skogvang, som tydeligvis også er meget engstelig for at dette nå ikke kommer på plass. De er jo urolig for hva som skal skje med selskapet fremover hvis dette ikke skjer. Takk skal du ha, Tore Tollersrud. På Oslo Lufthavn Gardermoen i dag har trafikken gått som normalt, men det har ikke vært helt uten bekymringer for SAS-passasjerene som skal ut på tur. Vi skal på en meget forsinket sommerferie til Roma. Olaug Boje Hansen står i sikkerhetskøa på Oslo Lufthavn Gardermoen. Sammen med mannen Ørnulf skal hun på ferie, men slik som alle andre som skulle ut og reise med SAS i dag, var kvelden i går preget av å være litt usikker på om ferien kom til å bli noe av. Ja, litt, særlig etter dette bråket begynte da. Men i går var vi veldig spente. Vi satt oss ned og så på Dagsrevyen, og ja, vi tenkte at en rå blir det vel. Olaug fikk rett og kom seg av gårde fra Oslo til Roma med SAS. Også Jan Børre Johansen, som skulle hjem til Nordreisa i Troms, han kom seg hjem, men ikke uten å sjekke nyhetene nøye kvelden før avgang. Jo, vi følte jo litt ekstra med på nettsiden og hva som skjedde rundt omkring på, i forhold til forhandling og fly gikk, så det var litt spesiell stemning i går kveld, det var det. For passasjerene som reiste fra Gardermoen i dag har turen gått knirkefritt.
Men det är ännu usikkert på om heimoverturen för ferierande vill gå lika bra. Om Oleg kommer sig hem från Roma, det kan inte pressechefen i SAS Tormod Sandstø garantera. Men att alla flygningar går som normalt idag, det är säkert. Som vi ser här nu så har vi en helt normal trafiksituation för exempel på Gardermoen och där har vi egentligen i stort sett hela SAS idag. Det är vi glada för. Vi hade hela tiden sagt att vi hoppat att vi ville göra det och nu ser vi att nu går trafiken normalt så då är vi glada för att passagerarna kommer sig dit de skall. Ja, vår reporter på Gardermoen var Susanne Egseth. Och som vi hörer har alltså 7 av de 8 största fagföreningarna i SAS kommit till enighet med ledelsen om sparetiltak som innebär mer arbete för mindre pengar. Och ekonomireporter Halvar Norum, vad vet vi om de avtalen som fagföreningarna har ingått? Altså hvis vi starter med pilotene, så tyder ting på at de må jobbe blant annet 8% flere timer, samtidig som de må kutte lønn tilsvarende cirka en månedslønn, da, eller knapt 8% lønnsreduksjon. De må også si fra seg en tredjedel av diettpengene, og man kutter også betydelig i pensjonsrettigheten deres. Så ifølge forhandlingsleder Jens Sippestad, så er det snakk om et milliardbeløp, uten at han har liksom konkretisert det noe mer enn det. Og Lippestad sier at det er tøffe kutt, men at dersom man nå kommer til enighet med også den siste fagforeningen, så er det gode muligheter for at selskapet skal overleve. Kommer vi gjennom denne, så ser det veldig mye lysere ut. Da har man jo fått finansiering i bunnen som sikkerhet. Man har fått senket kostnader dramatisk, gjort store endringer, så da ser det bra ut, selv om dette har vært en fryktelig tid. Ja, det var Lippestad. Hva med de kabinansatte? Ja, det virker jo nå som om de kabinansatte gjennom forhandlingene har greid å redusere de foreslåtte lønnskuttene noe. Opprinnelig så var det jo snakk om at de måtte si fra seg nesten, eller opp til 15% av lønna, men nå har man greid å på en måte få SAS-ledelsen å gå litt tilbake på dette. Men de kommer til å måtte jobbe mer. Ifølge Dansk TV 2 så vil arbeidsuka til de kabinansatte, som er organisert blant annet gjennom Norsk Kabinforening, den vil øke fra 44 til 47,5 timer i uka. Makstiden per uke økes fra 48 til 60 timer, og pensjonsytelsene reduseres også. Og lederen i Norsk Kabinforening, Elisabeth Goffeng, hun sier jo da også at medlemmene kommer til å merke disse kuttene temmelig godt på kroppen. Det er en belastning, helt klart, for medlemmene dette. Det innebærer lønnskutt, økt arbeidstid og kutt i pensjoner. Men tross alt så er resultatet bedre enn det vi ble forelagt fra SAS opprinnelig, og spesielt når det gjelder lønnskuttene. De er langt lavere enn det som opprinnelig ble fremlagt også. Det sa Elisabeth Goffeng. Konsernsjef Dag Falk Petersen i Avinor sier fra seg førtidspensjonen fra tiden i SAS med umiddelbar virkning. Tidligere denne uka ble det kjent at han hever pensjon på 75 000 kroner i måneden fra flyselskapet. Samtidig leder han det statlige Avinor som vurderer å kjøpe eiendommer for å hjelpe SAS gjennom krisa. Det er reist spørsmål om Falk Petersens avtale med SAS svekker habiliteten hans. Tusenvis av israelske soldater samt stridsvogner har tatt oppstilling ved grensa til Gaza. Det er et signal om at et bakkeangrep mot Hamas kan være nært forestående. Voldsomme angrep ryster Gaza i morgentimene i dag. Ifølge palestinske kilder ble 10 mennesker drept i angrepene, og til sammen har nå mer enn 80 palestinere mistet livet siden kamphandlingene startet for 6 dager siden. Men også i Israel rår uhyggen. Det siste døgnet er det blitt skutt flere raketter mot de største israelske byene, Jerusalem og Tel Aviv. Men de er blitt skutt ned av Israels rakettforsvar, Iron Dome, jernkuppelen. Hittil under kamphandlingene har dette forsvarssystemet fanget opp en tredel av alle palestinske raketter som er skutt mot Israel. Samtidig har Israel mobilisert store militære styrker ved grensa til Gaza. Og det store spørsmålet er om en bakkeinvasjon er nært forestående. Det sa reporter Arnt Stefansen. Og jeg har med meg Odd Karsten Tveit i Jerusalem. Og hvor nær er Israel til å gå inn med bakkestyrker nå? Ja, jeg tror ikke det er så nær. Det forhandles i Kairo nå. Det er
et spill bak kulissene selvfølgelig, så i løpet av det første døgnet er det lite trolig at det blir noen bakkeinvasjon. Ellers kan vi stole på informasjonen om antall drepte og skadde fra Gaza? Det er vanskelig å si, men det virker som om det er ryddige forhold, og det er mye presse for det stedet som sjekker også, men her fra Jerusalem er det vanskelig for meg å kunne avgjøre dette. Ban Ki-moon kommer til Kairo i dag. Hvilken rolle kan han spille? Ja, FN kan spille en svært liten rolle sammenlignet med det Egypten gjør. Det er de som nå driver og snakker med både Hamas og med israelerne. Så det er nok Egypt som spiller en stor rolle, i tillegg til da andre arabiske land og Tyrkia. Men selvfølgelig er det symbolisk at FNs generalsekretær kommer til området, men han har ikke tenkt å besøke Gaza enda. Er det mye skyting fra Gaza inn i Israel nå? Ikke de siste har det kommet særlig mye, men det skytes inn, og det blir tatt ned av dette jernkuppelforsvarsanlegget som israelerne har. Slik at stemningen her i Israel er mye mer normal enn det var for noen dager siden da rakettene kom mot Jerusalem og mot Tel Aviv. Israel gir jo hele tiden signaler om at om det de kaller å utvide operasjonen. Hvordan tror du palestinerne forbereder seg på en større krig? Ja, Hamas og de andre væpnede gruppene i Gaza har jo vært lenge forberedt på at det kunne komme en bakkeoperasjon. Det andre som er mer interessant nå er at Fatah og Hamas har nå sagt at de vil forsøke å enes, slik at det ser ut som at denne krigen mot Gaza også skal føre til en palestinsk enhet. Og så får vi se om det blir en bakkeoperasjon. Jeg tror det er for tidlig å presse på dette nå. Takk skal du ha, Odd Karsten Tveit. Det er brudd i budsjettforhandlingene i Oslo bystyre. Årsaken er at byrådspartiene ikke vil innfri Fremskrittspartiets krav om å selge Lambda-tomta i Bjørvika, og ikke bruke mer enn 2,7 milliarder kroner på nytt Munch-museum og nytt hovedbibliotek til sammen. Dette må på plass før partene kan begynne å forhandle om andre ting, sier FRP's gruppeleder Carl I. Hagen. Når de altså vil bruke enorme summer for disse to prosjektene i stedet for å etablere nye sykehjemsplasser og idrettshaller og så videre, så kan ikke vi være med på dette. For dette vil folk oppdage når vi kommer til neste valg, og da vil de si, Hagen, hvorfor stoppet du ikke denne galskapen når du hadde makt til å gjøre det? Så nå er det brudd i forhandlingene? Vi har ikke avtatt noen nye møter. Det sa Carl I. Hagen til reporter Olav Juven. Stortingets kontrollkomité fortsetter sin høring om 22. juli i dag. Og i dag var det tidligere politidirektør Ingelin Killengren som måtte svare på hvorfor politiet sviktet da det gjaldt som mest. I forklaringen kom det fram at Killengren ofte følte seg overstyrt av Justisdepartementet og deres resultatkrav. Det er riktig at det var en utfordring at politidirektoratet fikk veldig mange resultatmål som skulle følges opp, faktisk i perioder i overkant av 120. Jeg presenterte det som en meget stor utfordring når man skal lede en etat og få til balanserte resultater. Killengren sier at usemje ofte gikk på om en skulle prioritere langsiktig arbeid som beredskap og IKT, eller mer synlige tiltak som politi i gatene og andre dagsaktuelle saker. Det er klart at det er vel alltid en utfordring at man ønsker å bevilge de stedene hvor det er mest tydelig hvis man ikke bevilger. Arbeiderpartiet sin representant Martin Kolberg er ikke nøyd med svaret fra Killengren. Han går langt i å beskylde henne for ansvarsfraskriving. At den tidligere politidirektøren ikke på en tydelig nok måte klarte å definere sitt eget ansvar. Hun viser til departementet på veldig mange områder, både når det gjelder ressurser og prioriteringer. Når hun ikke gjør det, så peker hun på politimesterne. Når hun ikke gjør det, så peker hun på lønnsforhandlingene og den sterke fagforeningen. Driv Killengren med ansvarsfraskriving fra skrivelse i dag? Det er et ord jeg skal være forsiktig med å bruke. Jeg synes jeg har svart på det spørsmålet allerede. Reporter var Ellen Wiseth. Klokka nærmer seg 12.44. Du hører på Nyhetslunsj, og dette er hovedsakene våre nå. Det pågår fortsatt forhandlinger mellom SAS-ledelsen og den danske kabinforeningen. Alle de andre fagforeningene har skrevet under på spareavtaler. Tusenvis av israelske soldater samt stridsvogner har tatt oppstilling ved grensa til Gaza.
Og følg oss videre. I sporten får vi mer om at Fredrikstad fotballklubb må kutte budsjettet med 15 millioner kroner og skaffe ny trener etter nedrykket til første divisjon. Den tiltalte 19-åringen var ikke psykotisk eller bevisstløs på gjerningstidspunktet. Det mener rettspsykiaterne som har forklart seg i rettssaken etter drapet på 98 år gamle Hilda Feste i Os i Hordaland. Og reporter Siri Kleiven Strøm, du følger rettssaken for oss. Hvordan begrunner rettspsykiaterne dette? Ja, konklusjonen til de to er basert på fire samtaler og undersøkinger i fengselet. De konkluderer da at han ikke var psykotisk og er ikke i tvil om at han er tilrekkelig og kan dømmes til ordinær fengselsstraff dersom retten finner han skyldig. De har også forklart seg om dette som har med blackout å gjøre. Som kjent så har tiltalte hele veien hevdet at han ikke kan huske noe fra drapstidspunktet fordi han hadde drukket for mye. Rettspsykiaterne sier at det er mulig med delvis eller total blackout på grunn av stort alkoholinntak. Og i samtalen med 19-åringen har de ikke funnet noe holdepunkt for å si at han lyger om dette, men de sier også at dette ikke bør være avgjørende for straffen som han eventuelt får. De har også diskutert hvorvidt han har det de kaller dyssosial personlighetsforstyrrelse, noe som innebærer en låg terskel for voldsbruk, manglende evne til å føle skuld og likegyldighet for andre sine følelser, og de mener da at han viser trekk på dette. Kan du raskt si hvem andre som skal vitne i dag? Ja, i dag er det forsvaret sine vitner som skal forklare seg, og det holder frem med vitner som kjenner den tiltalte godt. Tidligere har vi hørt fra vitner som skildrer en ung mann med temperament og som kunne bli voldelig, men i dag har vi hørt fra en venninne som skildrer en venn som hun aldri har sett.